Du hører på Trollprat. Verbale overstegsfintar med og uten ball. Kommer Hegge og skårer! Hei og velkommen til en ny episode av Trollprat. Det er blitt 19. september. Vi har akkurat spilt mot Bodø Glimt, og det ble 1-1, som sikkert de fleste har fått med seg. Og vi går inn i høstsesongen med, ja, i hvert fall poeng da, mot, ja, noen jeg tenker meg om, de var vel ikke lenger med seriemestre på grunn av at vi tok poeng fra dem, så jeg vet ikke hva som skal følge med det, men samme det, vi skraver oss bort videre snart, og nå tar jeg om et klokkerekkefølge på skjermen min her i dag, og da sier jeg god kveld til Erik. God kveld. Ja, det er kanskje den store tingen, og som mange RBK-supporter som jeg har fått med har pratet om etter kampen sist, det var jo at Ole Selnes var tilbake, og Ole Selnes var fortsatt Ole Selnes. Hvordan føltes det å se, altså vi har jo selvfølgelig snakket mye om Tobias Børkeie og hans bidrag på den samme posisjonen, men det var noe eget å se Ole tilbake, var det ikke det? Jo da, han tar jo taktpinnen veldig. Og starte nå, kan du si. Så det er en stor endring å få han inn, selv om det ikke har holdt hele kampen. Mm. Det er klart. Vi skal selvfølgelig gå mye gjennom kampen sånn etter hvert her, men ja, Rune, du var vel på Lerkendal, så vidt jeg fikk med meg, og hvordan er det å se Ole Selnes live igjen? Det må jo være litt sånn spesielt det også. En veldig stor avstand, da. Ja, det er Men jo, det er jo litt som Erik sier, altså det var noe spesielt på en måte, og det føltes kanskje mer spesielt enn jeg trodde det skulle gjøre. Mm, ja, det er litt moro da, å få en sånn gåsehudopplevelse innimellom, når du tror kanskje at om det er fordi, ja, det er jo bare en spiller vi har hatt før som kommer tilbake, men allikevel, det er, når du får sånn her bonusgåsehud, det funker for meg altså, det er alltid... Mm. Det er alltid digg. Og så har vi Øyvind her, og du var vel også på Lerkendal, og du skal jo få lov til å mene om Ole Selnes du også, selvfølgelig, men jeg regner jo med da at det var behagelig å se en som har eid en rolle på den måten her, komme tilbake og finne plassen sin igjen. Ja, veldig. Men jeg må innrømme at jeg er litt usikker på hva som var mest behagelig å oppleve, om det var Ole Selnes på Lerkendal igjen, eller om det var en litt stresset småbarnsfar som så vidt fikk å kjøpe seg en pils på supporterpubben et minutt før pubben stengt, og den var litt smålunka mens jeg stod og holdt av plasten oppe på Øvre Øst. Ikke sant? Ja, ja. Men det er en del av totalopplevelsen. Å være familiefar og fotballsupporter, så skal du oppleve litt sånt. Så det er gøy. Jeg har fått lov til å skyte inn der at jeg fikk den aller, aller siste ølen i kjernpubben. Den var varm, for den hadde stått ut ved siden av kjøleskapet. Og jeg fikk den etter at jeg var ferdig med å få en øl 12 sekunder før stengetid. Og så var jeg ferdig med å helle opp igjen bare. Da! Den er alkoholfri! Ja, det kan vi jo som kjent ikke ha noe. Det går jo ikke. Han før meg fikk faktisk alkoholfri. Jeg tror ikke han merket det. Nei, da var det kanskje ikke den første ølen hans. Det får vi håpe. Det er veldig bra. Det er små... Jeg tror det er ærlig talt at det var, men ok. Ok, ja. Ja, men da får vi håpe at han kom seg gjennom det allikevel. Da. Ja, at det gikk på et vis. Superbra. Da kjører vi bare en rask liten nyhetsoppdatering, og så prater vi i kamp og litt av hvert etter det. Det er tirsdag 19. september, og her er de viktigste tingene som har skjedd i og rundt RBK siden forrige episode. Søndag tok Rosenborg imot Bodø Glimt på Lerkendal, og det ble Svein Målens første uavgjort kamp i serien etter 1-1 mot nordlendingene. Bortelaget tok ledelsen 1-0 tidlig i første omgang, og Rosenborg utlignet etter straffespark nysignerte Ole Sæter kort tid før pause. Ole Selnes var tilbake på RBK midtbanen for første gang siden han forsvant etter 2015-sesongen og spilte hele kampen. Med 8 kamper igjen ligger RBK på 8. plass på tabellen, med et snitt på 1,318 poeng per kamp og minus 3 i målforskjell.
Noah Holm skal være ute resten av sesongen etter å ha tilsynelatende har skadet seg mens han forsøkte å pakke en koffert. Det på andre siden en glede å kunne lese at Jonathan Augustin som skal være tilbake i full trening igjen, og forhåpentligvis kan nærme seg å spille kamp for RBK igjen. Adrian Pereira fikk gult kort mot Bodø-Glimt og må dermed stå over kampen på Lillestrøm førstkommende søndag med karantene. Etter at Vålerengen-damene snublet to ganger på tre dager har situasjonen i toppen av toppserien snudd til vår fordel, og damene våre ligger etter seier mot Røa i øyeblikket tre poeng foran med like mange kamper spilt, og et poengtrekk på et poeng som i teorien fortsatt kan fjernes hvis anken vinner frem. Det per tid spilt 21 av 27 serierunder for de 10 damelagene i toppserien, som jo høres ut som det rene vanvidd, men tross alt det bedre enn sluttspill. Til slutt minner vi om at en uke fra denne episoden produseres, tirsdag 26. september klokka 19, avholder Rosenborg årets tredje medlemsmøte. Det forventet at vi får høre mer om sportslig plan og organisering, og kanskje til og med litt hva styret tenker om trenerjakten. Medlemsmøtet vil igjen gjøres tilgjengelig på nett for de som ikke har anledning til å møte opp fysisk. Du betalende medlem i RBK, skal du ha fått en e-post med link til registrering. Ikke glem det nå, da. Dette var Trollprat-nyhetene for denne gang. Vi forteller deg det du allerede vet om RBK. Trollprat. Jo, det var... Selvfølgelig Glimt-kampen som er det er mest å snakke om siden sist, vil jeg tro. Og for meg som bor på Konnerud i Drammen, så føler jeg det liksom litt sånn sentralt i begivenhetene for en gang skyld, siden målet til Glimt ble skåret av en Konnerud-fyr, og han skaffet til og med straffesparket som vi utlignet på, så Konnerud har liksom vært representert både positivt og negativt. Jeg tenkte at det må jeg bare ta den ene gangen i verdenshistorien det skjer, i hvert fall. Så det er sas. Men når det først skulle skje, så føles det naturlig at han heter Kevin. Ja, det er kanskje det. Vi må ta med det også. Jeg vet ikke hvor mange her oppe som heter Kevin, men det er sikkert noen av dem, og de er sikkert problemer alle sammen. Men for dere som var på Lerkendal, hvor godt føltes det å være på et Lerkendal som var bortimot fullsatt igjen? Veldig. Det finnes jo få ting som bedre enn et fullsatt Lerkendal. Det er ikke noe tvil om. På slutten av kampen, mener jeg husk, så klarte jo kjernen å få med store deler av resten av stadionet på den klassiske Rosenborg. Ja. Der vi faktisk hørte at det ble tatt i. Det er kudos til de andre også, som var på tribunen, at de faktisk syntes det var artig å køka litt. For det skal jo sies at det, sånn som jeg hørte det på TV-en, så det var et par forsøk underveis også som ikke funket suverent. Det kan selvfølgelig ha vært mangel på mikrofoner på langsidene, men det hørtes ut som om det var ganske stor forskjell på tilbud og etterspørsel, for å si det sånn. Ja, de første rundene var jo... Jeg vet ikke om det finnes noe bedre ord enn patetisk, egentlig. Altså det, når du ser folk liksom sånn, som sitter... 12 meter fra Øvre Øst. Og så fortsatt det sånn her, Rosenborg! Og så sier det ja. Nei, men det blir jo også... Folk sitter jo så sykt dypt i stolene sine. Jeg blir stående og kikker bare, og det er liksom der, det er liksom ikke sånn at folk sitter sånn her, sitter og følger med, det er sånn her. Her bak, og sånn her, liksom, med kepsen ned på panna, og sånn her. Det ser ut som de gjemmer seg for skatteetaten, eller et eller annet sånt. Så det jeg skulle si var at det var jo artig å se et fullsatt Lerkendal. Men jeg vil jo påstå at lydmessig så er det jo ingen forskjell fra om du møter opp 10.000 mot Ålesund i køppen, på en måte. Altså, folkene på langsiden hører du akkurat like bra som klappstolen. Jo, men det, man hører jo når det blir mål. Det er jo da man hører det fortsatt, og det er jo sånn er det jo overalt. Det er jo ikke noe, sært i Trondheim at langsiden ikke lager så mye lyd under kampen. Jeg tror kanskje muligens det er litt særere i Trondheim enn en del andre plasser. Okay. Jeg tror ikke trøndere er spesielt lett å dra i gang på sånne her, i sånne situasjoner på en måte. Nei, jeg er for så vidt ikke uenig i akkurat den påstand.
Altså hvis du, hvis du hadde fått Åge til å streake over matta hver gang det hadde skjedd noe, da hadde det kommet til å vært liv på langsida nå på en måte, men, men ja, nei, det, det ikke... Jeg var rett og slett litt skuffet over det, altså, og det til tross for at jeg har jo vært der før, på en måte, men det, det nok litt sånn at når det fyller seg opp på Lerkendal, så det på en måte ikke... De ivrigste er jo der allerede, og det, det synes jeg jo litt selv. Ja, det, det er jo ikke så rart akkurat det, for så vidt at de som... Altså, jeg vet ikke, jeg skal ikke si at det ikke finnes, men jeg vil tro at det mer sjeldent med folk som har et blodengasjement som vil skape skikkelig masse liv og røre, men ikke gidder å møte opp til vannet, liksom. Det, det høres litt snort ut. Ja, altså, det er jo ikke noe kultur for å lage noe lyd i det hele tatt på langsiden. Ja. Det, det er jo så enkelt som det. Mm. Altså, man blir jo faktisk sett rart på hvis man sier noe som helst utenom hvis det er mål. Ja. Det, det er selvfølgelig sant. Vi får se, men nå har jo i, skal vi kalle det post-koronaperioden, så har jo virkelig Øvre Øst gått foran med et kjempegodt eksempel og dratt lasset så til de grader, også når langsidene har uteblitt, både fysisk uteblitt, men også i stemningsskapning. Så man kan jo håpe at de på Øvre Øst klarer å få med seg, da, selv om jeg skjønner at det ikke er noen lett oppgave. Det er ikke bare å... Det ikke bare å gå foran med et godt eksempel til synlatene, da. Men det er vel det der, den vanlige fordommen om trege trøndere og så videre, som det må vel jobbes litt for å få dem med, rett og slett. Jeg skjønner at sitter du omgitt av 500 stykker som ser stygt på deg hvis du gaper, så er det lettere å holde kjeft. Det er liksom ikke, det er liksom ikke bare å la seg friste ut på av Øvre Øst, eller da, på en måte. Ja. Det er noe med det. Det er rart, rart med det. Men det er Glimt, et av de bedre lagene i Norge de siste årene, hverken regjerende seriemester eller akkurat nå serieleder, men fortsatt der oppe, et av de som representerer Norge i Europa og så videre. De kommer, skal ikke si at vi var favoritter, men det vel ingen som så på det her som noen walkover for oss i alle fall på forhånd, men... Vi hadde Ole Selnes tilbake, vi hadde trua, vi hadde en Jaden Nelson som begynte å finne ut at han kanskje hadde lyst til å vise at han også kan litt fotball, og vi hadde en Håkon Røsten som fikk starte og vise at det var i hvert fall ikke noe tabbe. Så, sånn før vi ser på målet, sånn generelt inntrykk av, av kampen, det her var ikke så gærlig det, var det? Nei, nei det var enighet på... på Discorden om at det var vel en det var en OK prestasjon tror alt i alt ikke noe drømmekamp men absolutt godkjent og vel så det ja. så det et bra utgangspunkt å bygge videre på, tenker jeg ja, og ikke minst fordi at det var nettopp det, det var en sånn noenlunde solid kamp ja. Det var ikke noe sånn der oi, nå var det bra, det var heller ikke sånn der shit, så dritdårlig. Og da, har jo, under målen så har de jo hatt en liten tendens å svinge mellom oh, hei og oh, oh. Som liksom representert av de null uavgjort resultatene så langt. Ikke sant? Så egentlig så var det jo et sånn uavgjort resultat som var at det føltes litt som et uavgjort resultat. Og som er helt greit. Altså det, vi spiller uavgjort mot Glimt og det er jo et lag som vi med rette kun frykte å tape så det sang mot med det, en del av de si, utfordringene som vi har hatt. Da. Så jeg synes det var solid, rett og slett. Og jeg tror det, det å se at vi klarer å levere en sånn type kamp lover bra. Da. Ja. Ja, om Adam Andersson var en fotballkamp, så var den her. ikke noe ekstraordinært eller fancy, men det var, var stabilt, jevnt, solid. Mm. Ja. Ja, nei, det er... Men med noen innslag av, men for faen Adam. ja, det var vel enkelte spillere som tenkte også, i hvert fall en Selnes som hadde noen runder med han, der han fortalte en litt rønn hvordan han skulle bevege seg på en fotballbane. Men det var sånn, jeg følte jo egentlig aldri at Bodø Glimt trua oss noe så veldig. Det målet dem her kommer jo egentlig litt sånn, ikke ut av det blå, det blir feil å si, men det var ikke den. Nå blir det garantert målfølelsen rett før eller men sånn var det under hele kampen det var sånn, de hadde egentlig ikke noen store sjanser ikke at vi heller hadde men
Men jeg sitter med en liten følelse av at en del av det inntrykket skyldes at vi ble skånet, fordi vi satt veldig langt unna en del av de store sjansene til Bodø Glimt i andre omgangen. Ja, jeg vurderer jo det har skjedd. Vi ser jo bare en gul fyr som putter ballen på tribunen på en måte. Og så er det litt sånn der, så har jeg jo skjønt at et par av dem kvalifisert fra TV-skjermen som en kjempemiss. Sånn at... Ja. Ja, ja, men det så ikke jeg, da er ikke relevant for min sin... Du sa hva du sa, ok. Ja. Pellegrino var jo iskald her i negativ forstand, blant annet. Ja, ja. Han, kan du si litt var det at hans egen kulle, eventuelt hans egen bitterhet over ikke få bli solgt i sommer, men jeg vil si at litt av det er jo også fordi vi motsetning til mange andre tilfeller tidligere i sesongen, så var vi relativt solide bakover også. Altså, jeg skal ikke si at vi hadde vært det hvis Glimt hadde funket bedre angrep, men jeg har vært en av dem som har hakket litt på Ulrik innimellom, men han viser jo her at han kan være en god fyr å ha bak der, og Håkon Røsten, igjen, jeg ser ingen grunn til at ikke han skal spille det aller, aller meste, egentlig. Han viser at alt det vi har skrutt han og håpt rundt han, det er berettiget, rett og slett, så det er artig. Så er det jo sånn, det er jo selvfølgelig den skåringen da, som på en måte, vi skal se på den, men det er en litt sånn urutinert ting da, av Røsten, liksom. Det er jo den eneste gangen i hele kampen at man kunne se på han at han ikke har fylt 20 år. Ja, ikke sant. Og, han er nok en type som lærer av sånt, og er jo enig med målet som sier at det aller viktigste, kanskje det aller beste tegnet for han, er jo at han klarer å bare riste av seg det der tingen, og gjorde ikke én feil liksom, resten av kampen. Mm. Og det var ikke fordi han ikke torsa å gjøre ting lenger heller. Det var solid, rett og slett. Ja, ja, han var både defensivt og offensivt. Han hadde noen, i hvert fall en som jeg husker i farta, veldig precis, god, kul langball også, og fikk vel litt instrukser også han av Selnes underveis, så det var... her er det moro for fremtiden, rett og slett, men det var vel sikkert en god anledning da, til å ta 1-0. Den kom jo relativt tidlig i kampen, og jeg skal ikke si at jeg vet at det er alt spillerne våre, for de spiller vel til fløyta og blåser, men det var en litt sånn følelse at mange trodde, oi, ble det straffen nå, som han Grønbæk hadde et av sine 75 stup i løpet av kampen, og så ble det at han Gulliksen pirket inn i scenen. Vi tar en rask titt på 0-1 her. Ja, det kjør på, Øyvind. Jeg har fått da et lite spørsmål på det fallet til Bodø-Glimt-spilleren. Hvorfor i all verden blæser ikke dommeren for filming der? For det er jo helt tydelig at han prøver å vinne en straffe ved å filme. Og det skal jo straffes med gult kort. Jeg er for så vidt enig, men altså, hvis du ser, eller når jeg så på videoen når jeg klippet den sammen her sånn, så ser det ut som om Ole Selnes kan være, altså han er, det er en form for kontakt, han er i nærheten av kneet hans, men han overseller det jo så sinnssykt jævlig der sånn, at, og dette gjorde han gjennom hele kampen, og for all del, ja, god spiller gjorde det bra i den kampen, dominerte litt på midten og alt mulig sånt nå, men det blir for mye av det gode for min del, altså han, når han detter, og det er... starten på første verdenskrig, hver eneste gang han er i en duell, så blir det litt i overkant mye for min del. Så lå jo lista for gult kort veldig høyt her. Ja. Så Nypan måtte jo komme til en situasjon hvor det var umulig å ikke gi gult kort før det faktisk ble det. Han fikk en gult kort selv, for han ble jo dratt ned og sparket ned og mye i den kampen. Det var noe som irriterte meg, men han var, vi kunne fått vi også, så det var for så vidt en jevn liste, hvis man kan kalle det det. Mm. Sant. Men ja, selve målet, altså, det er et skudd som ruller rolig inn fra 16 meter inn i hjørnet. Det ser liksom løst og sikkert velplassert ut. Kunne André tatt den? Burde vi klart å forsvare oss? Jeg vet ikke, det er litt vanskelig å si... Ulrik springer litt sånn der kyllingaktig rundt foran der også, sånn at det er litt sånn der jeg savner der når han får ballen, at det er liksom ingen som gjør et ordentlig forsøk på å blokkere. Mm. Altså det blir ikke
det ingen som tar ut deler av målet, for eksempel. Kunne ikke Ulrik bare stoppet opp og tatt det hjørnet som han skyter i? Mm. I stedet for at det som er enda på at han liksom springer litt på måfå rundt omkring, og så skyter han bak Ulrik på en måte. Ja. Det er jo litt som skjer før der, for det er jo Røsten som spiller ballen inn i det målet der, som aldri skal skje. Har det jo vært Sam Rogers, har jo freset oss på det grunn og svart alt sammen her. Ja. Okay. Det er jo den der juniorferien som jeg snakket om, at han spiller den ballen inn blindt, og det skal du jo ikke gjøre. Ja. Det er sant. Men ok, så det er et sånt mål vi må akseptere innimellom, altså, fordi jeg er sikker på at Håkon Røsten ønsker jo å avklare ballen lenger vekk enn det han får til der, sånn. Han får en slapp touch og ferdig med det, og så får rett og slett han Gulliksen da muligheten til å stå der og pirke inn, og det er klart, får du lov til å skyte mer eller mindre upresset fra det holdet, så blir du farlig. Det er jo ikke unormalt det, så det er vel sånn, vi må vel kanskje akseptere at det skjer innimellom da, selv om vi ikke trenger å like det. Mm. Ja, da, vi kan gå tenge den på Røsten, sånn sett, og det er på en måte greit. Det er en sånn feil innimellom hva man lever med når man spiller med oss unge spillere som også gjerne spiller på høy risiko. For det gjør jo han, og det er jo det som er fint med nå, for det er jo vist seg at ironisk nok så er det å spille på lav risiko har mye høyere risiko enn å spille på høy risiko i forsvaret. Og vi har prøvd lav risiko i hele år, og det har ikke betalt seg. Så jeg synes det er verdt de eventuelle nedsidene ved de oppåndene vi får. Mm. Og så bare låne poenget til Even i chatten. Hadde Ole vært i form, hadde ikke det blitt mål, og det, jeg er ikke sikker på at han tar feil, for å si det sånn. For Ole er jo, hadde noen snakket om Selnes da, antar jeg, fordi Ole Sæter var vel ikke nede der. Han jobbet vel ikke så mye tilbake den gangen her heller, uten at jeg skal henge meg opp i akkurat det poenget, men Det er klart at det kan ikke være noe særlig tvil om at selv om du så glimt av storhet i passningsfoten til Ole Selnes, så var han jo selvfølgelig litt kamprusten. Vi kan ikke si at han er ferdig og klar til å bære det hele laget på sine skuldre enda han eller, Sakar. Det var nesten et år siden sist han spilt fotballkamp, ikke? Jo, november. Ja, siden han startet i hvert fall. Ja, sånn det var. Ja. Ikke sant? Så, han spilte jo i e-sport, det spilte jo litt i vår. Så det må vi også kunne regne på kontoen for shit happens, tenker jeg, rett og slett. Så det er begge to var ellers solide, men noe mye hyggeligere. Vi klarte etter hvert å score, kan man jo si at det var bare straffespark, men det teller som mål det også. Det var en litt sånn her snål foranledning. Jeg vet ikke hvordan dere opplevde det på stadion, men vi som så på TV og samtidig satt og bjeffet på Discorden, vi var veldig der at vi var helt sikre på at det var straffe på Bredemo i situasjonen litt foran. Og så kommer den reprise og viser at nei, den traffen jo bare i magen, så det var jo ikke noe straffe det, men så kom den straffa likevel, så var det greit. Da ble vi litt mer rolig. Så jeg klippte det ble en lang en der, men jeg tok med den situasjonen, og sånn at dere kan se det fra og på sitt TV-vinkeren, og se hvorfor det ble så mye piping ut av det, så her kommer 1-1. Ja, straffe midt i mål, men blir det mål så er det en god straffe, har jeg hørt. Så vi skal kanskje være sånn fornøyd med utførelsen, men kanskje det å legge merke til her er det lille samarbeidet mellom Nelson og Pereira på venstre siden der, sånn som fører til straffesparket, for det så vi noen antydninger til at det er ikke helt utlært og komfortabel, og det er ikke radarpar enda, for å bruke et RBK-etablert uttrykk, men det begynner å ligne på noe der, og det skjer ting, og både Pereira og Nelson, ok, Nelson hadde et skudd som gikk til innkast som så helt forferdelig ut, men det var liksom, det er tendenser til noe, der begynner å bli moro. Det der var jo et veldig godt eksempel på den måten vi egentlig skapte de fleste sjansene våre på i kampen. Mm. Og det var jo faktisk å spille ballen i beina på Nelson ut på sidelinja der. Ja. Tidlig nok. Ja, tidlig nok. Og liksom med nok fart, sånn at Bodø Glimt måtte sideforskyve. For der ser du at det går ikke helt fort nok med Bodø Glimt når en sideforskyve, og Pereira angriper et rom her, og kommer jo en mot en med Gulliksen av alle. Mm. Og vi så jo også senere i kampen, og det var også tidligere i kampen, at han spilte fri Nypan i det rommet, han spilte fri Fredriksen i det rommet, han spilte fri Sæter i det rommet.
Nelson jo en fyr som på mange måter har veldig mange svakheter i spillet sitt. Altså, han jo nesten komisk dårlig til å skjerme ball, blant annet. Det sånn, ordentlig sånn små guttespiller på en del sånne områder. Men han altså, han farlig når han får ballen, for at han har både passningsfot og blikk til å treffe en del sånne der rom. I tillegg til at han veldig god til å utfordre med ball, og kan enda bli veldig mye bedre på det. Sånn at det klart han jo veldig vanskelig å forholde seg til for motspilleren, for at du må på en måte, du vet ikke helt hvor tett opp inn du skal gå. Du kan, altså, de fleste har oppdaget at du kan jo ikke støte på han, for det bare færen. Mm, ja. Så du må stå og avvente og prøve å ta han når han går, og da er det plass for at han skal spille ball. Så at ja, jeg tror jeg har telt 5 nøkkelpassninger på han. Han står jo bak denne straffesituasjonen, og han burde ha hatt en assist, mener jeg, til Røsten, og han burde ha hatt en andre assist når han spiller Frisæter. Mm. Sånn at det han må vi bare fortsette å dyrke, tenker jeg. Ja. Ser det veldig tydelig på Glimt i andre gangen, særlig de, med en gang ballen er i nærheten eller på VT han, så går de ned med 2-3 spillere for å demme opp for det han skal gjøre, og det er sånn mot 5 til tider, ja, ikke sant, det sier jo litt hvordan frykt mot sånn han kan få for, eller har for Nelson hvis han spiller sånn som i, på søndag. Ja. Og da må vi også klare å utnytte det. Altså, det er litt sånn som da vi hadde Jebali, for å dra frem et litt usannsynlig navn. Så det var jo han en sånn spiller som gjorde at, at motstanderne begynte å dytte over spillere for å ikke for å ta den der Jebali og Tronsen greia som foregikk. Og hvor da måtte vi kunne vende over på Jonathan Levi, som hadde all plass i hele verden på motsatt side. Mm. Sånn at jeg håper vi klarer liksom å spille litt på det etter hvert, at, at sånne folk som for eksempel Adam Andersson da, kan komme frem og få mye spillerom. Mm. Litt temporskjellig i Bali og Nelson, ja, som Don påpeker i chatten. Ja, det var litt forskjellige styrker, de to, men begge to har jo det til felles at altså, det blir farlig. Altså, du blir nødt til å tette igjen med spillere. Hvis du er store rom, så utnytter dem. Så er det, det som er litt artig oppi dette her, at den utviklingen til Nelson har jo gått ganske fort. Nå tross alt ikke har hatt så mange kamper i den rollen der, men det har gått ganske fort på det der med å bruke blikk og få fram passninger, da. Synes jeg. Så det er jo en fyr som er i utvikling. Ja, det er litt gøy for mange som frykta det der med å at han kanskje ikke hadde evner til den taktiske biten med å bruke blikk og time passninger og når han skulle spille og ikke, og den biten der. Men jeg synes han har tatt solide steg allerede. Mm. Så det forhåpentligvis er det enda noen steg til før han er ferdig. Ikke sant. Det må jeg håpe på, som Rune er inne på, da, at en Nelson som begynner å funke på en venstreside, og det Ole Selnes inn i den ligningen her, vil jo bare være positivt, sånn som jeg ser det, men det evnen han har, det kan også være veldig gode nyheter for en Emil Fredriksen som, jeg skal ikke si han har stagnert, men som ikke har hatt den, hva skal du si, pilene har ikke fortsatt like bratt oppover som det så ut som når han kom, da. Hvis det da blir sånn som han får Levi sin allverdensplass på høyrevingen som et resultat av at folk får fullstendig panikk når Jaden begynner å løpe, så kan jo det her være veldig gode nyheter for angrepet vårt. En annen ting som jeg også ville ta fram her er at Ole skårer jo igjen. Han er toppskårer med 5 mål. Det måtte straffespark til denne gangen her, vel å merke, men igjen så synes jeg vi ser ganske tydelig hvor stor forskjell det er på hva vi får med Ole på topp og hva vi får når Isak kommer inn. At de er på en måte det omvendte av hverandre. Hvor Isak har ikke den der ekstremferdigheten til å skyte på mål uansett hvor han er, bare han får ballen, men med en gang han kommer inn så ser du liksom han går og han holder på baller, han distribuerer, han gjør ting som vi mister med Ole, da. Og det er litt sånn, føles liksom som vi på sett og vi spiller litt med en halv mann om gangen, rett og slett. Så er jeg selvfølgelig også innforstått med at en
som hadde begge evnene til begge spillerne, hadde ikke vært lenge i RBK. Han ble vel solgt i vinter for så vidt, og da blir det som det blir, men ja, min, som fotballsupporter så hevder jeg det privilegiet å være bortskjemt og alltid vel ønske meg mer. Vi får jo et, så helt i starten av det klippet av skåringen vår, så ser vi jo nesten det mest ekstreme eksempelet på det der. Og det er jo da Pereira som for en gang skyld treff med en av de der krossene sine. Den har spilt den bort ganske mange av. Men han spiller en veldig bra krosser over på Ole, som på en måte mislykkes totalt med dempingen sin. Og det er liksom, det er jo det der. Altså, den ene gangen hvor de liksom tilsynelatende glemt å gå i duellen med Ole, så at han bare fikk lov til å ta imot ballen foran stopperen. Da er det nesten så skvett, vet du, for at han ikke mistet den med en gang. Og det tror jeg var bortimot det eneste oppspillet han ikke mistet, mens han spilt. Ja. Det er jo ikke bare det, men det er også de valgene som tas. Så ser du på det en annen gang, hvor han spilles opp. Og så prøver han liksom å helklakke ballen videre forbi seg selv, mot absolutt ingen. Og det er litt sånn, altså det der er så enkelt som det at ok, nå er jo Ole er under kontrakt, han er Rosenborg-spiller, han er lønnet som et førstevalg, og da er det faktisk sånn at på en måte 27 år eller ikke, det der må han utvikle seg på, altså noen må hjelpe han i den grad det går an med å ta litt bedre valg i sånne situasjoner og spille litt og klare å se på en måte de lange linjene i og for eksempel ta vare på ball for laget sitt beste, i stedet for på det hele tiden gå for den der som kanskje muligens hvis absolutt alle stjernene står på linje kan føre til en sjanse der og da. Det er jo litt sånn, for meg så er det litt sånn samme greia som med Kjetil Rekdal som trener. Altså det er jo ikke ingen av dem som er ubrukelig. Det er bare det at de passer ikke så godt i en situasjon hvor du prøver å liksom skape det du skaper gjennom på en måte å være bedre hele tiden. Altså det er sånn der slå nedenfra, og det gjør jo ikke så mye at spissen mister ball på et lag som ikke forventer å klare å holde sånn særlig på ballen. Men på et lag som på en måte skal prøve å ha litt lengre angrep og sånt, så blir det for mye, altså. Det blir for mye, og jeg står på det. Jeg synes jo adressevis må drukke maling når de gir Ole Sæter femmer etter den kappen der, etter å ha skåret på en straffe. For det var bortimot. Han har en bra avslutning i første omgang, men unntatt det så er det er de to tingene han gjør rett i hele kampen. Ja. Så for meg, dette trer med bonus for mål, altså. En forsvarskamp også etter hvert, eller mer eller mindre, og da der er han jo ubrukelig. Det har en viss gang på gang. Det er jo en av de dårligste førsteforsvarerne vi noen gang har hatt. Det er litt vanskelig der, for det er jo som Rune er inne på, han er jo nå da etter ryktene lønnet som et førstevalg, og er det oppsiktet, nå kommer jo ikke noe av Holm til Husebakke, kommer tilbake til i år heller, og da Paven er bak i køen, så vidt vi vet. Isak er vel det nærmeste vi har, men vi ser jo da når Ole velges til kampen her sånn, så, som førstevalg, så da er det han som er førstevalget, rett og slett når alle står oppreist. Og det er ikke for å alltid hakke så forferdelig på Ole, fordi jeg ønsker jo at Ole skal lykkes nå som han er RBK-spiller i fremtiden også, men det er en del sånne ting som er litt sånn basic, som det hadde vært veldig fint om vi fikk på plass. Det må være lov å ønske seg, rett og slett. Ellers vil jeg også si at vi ser også, det var et langt klipp vi så der, men når vi vinner ballen tilbake der i dag, og til slutt ender opp med straffesparket, det er jo tidenes mest forferdelige tversoverpassning fra Bodø Glimt, som vi snapper opp. Den viser jo to ganger i det klippet at den tross alt er et norsk lag. Ikke sant? Altså først den der tversoverpassningen, og deretter deflekter jo den til Antfaris PMI, som får det helt fint, og så måtte kontra med å miste den på direkten. Ja, ikke sant? Helt utrolig. Det er det. Så det er ikke, de er kjøtt og blod de også. Det er ikke noe særlig tvil om. Men ja, skulle du si noe, Rune? Jeg skulle bare si at Luftvaffel kommenterer i chatten på at
Isak, første han gjør, er å vinne ballen 2-3 ganger de første 3 minutter på banen. Så ja, han har 2 gjenvendinger på de første 3 minutter. Ja. Og det tror jeg var minst en mer enn det Ole hadde i hele kampen. Yes. Det som sagt, skulle gjerne hatt en kombinasjon av de to, men, og de kan jo passe til forskjellige kampbilder og sånt, men igjen da, Ole god på det vanskeligste i fotball, og det å skyte ballen på mål altså. Jeg skjønner at hvis du Svein Målen og ønsker å få til dette her, så det vanskelig å se bort fra det når du skal sette sammen et lag som skal prestere. Det så særlig når det på en måte det eneste målet Isak har skåret i serien ufrivillig, så det litt sånn der. Jeg skjønner jo at forskjellen blir stor. Det gjør jeg også. Helt klart. Men det som du var inne på, Safa, det der med at han Godestad Sæter må jo egentlig handle litt mindre på instinkt enn det han gjør. Ja. For det blir så veldig direkte, og det blir så han må lære seg til å bruke et halvt sekund på å liksom vurdere noen alternativer, før han bare kjører på første innfall. Mm. Samtidig, så jeg vet ikke om det ville ha fungert, altså, for et tur. Jeg tror kanskje at Ole på godt og vondt har kommet så langt som han har på grunn av instinktene sine på en måte. Han er jo ikke han er jo på ingen måte en skolert spiller. Mm. Han er jo ikke det. Sånn at det han har er jo at den der litt uortodokse greia som gjør at han tar valg som virker merkelig for andre, men av og til så er det liksom de der merkelige valgene det der som gjør at han kommer seg fri da. Mm. Og får lov til å skytte. Litt sånn teori som oppstod her nå, at hvis du tenker tilbake til 2015 da, sist Ole Selnes var her for eksempel, så hadde vi vel, var det ikke da vi hadde Alexander Sødlund som var toppskårer, og han var toppskårer til tross for mer enn noe annet, fordi han bomma jo på masse, han var en sinnssyk førsteforsvarer, men han ble satt opp i sinnssyk mange sjanser og fikk lov til å ha en del tap-ins og sånt nå. Kunne Ole Sæter funke litt på samme måten så lenge angrep på midtbane rundt den faktisk fungerer mer, og han blir satt opp i de situasjonene hvor instinktet hans har 100% verdi, i stedet for at han nå må være med å skape ting som man kanskje ikke har de beste forutsetningene for i større grad, eller sånn som det har vært frem til nå da. Nå var jo Søderlund veldig flink til å skape mye av de sjansene selv da. Han sprang på alt, alltid. Han var jo en ekstremt god førsteforsvarer. Mm. Han, lot jo aldri midtstopperen få fred i hele tatt i løpet av 90 minutter eller de minutter han var på banen. Nei, der ikke Ole helt enda. Jeg husker jo veldig tydelig den der følelsen når vi begynte å få det til å klaffe med det der laget. At følelsen av det var jo det at vi sto høyt og presset på sånn at sånne norske forsvarere klarte jo ikke å klarere ballen lenger enn 12-13 meter. Og der sto liksom midtbanen vår og bare sugde til seg andre baller. Så vi bare angrep på bølge etter bølge etter bølge etter bølge, helt til vi liksom endelig fikk klaff da. Mm. Så, og den rollen til Alex Sødlund i det skal man ikke undervurdere altså. Nei. Men for å svare litt direkte på spørsmålet ditt, Jakobsen, så er vi ikke velsmurt nok offensivt enda, og skaper ikke nok sjanser til å få fullt utbytte av Sæter, det må sies. Nei. Det er jo en grunn til at han hadde så gode tall i fjor, når han hadde veldig god statistikk på spillerne rundt seg også, Holse og Tengstedt. Så han er jo en spiller som er avhengig av, ja, ikke minst, han er avhengig av å bli fôret med en del riktig for å være god, og da vil han putte mye. At han kan score 20 på en sesong hvor vi skaper mye, det ser jeg på ingen måte bort ifra. Nei, det må han gjerne gjøre. Jeg ser for meg at da må ting funke bra rundt den. Altså, det blir jo ikke 100% 1-1 med Sølund-situasjonen, men tenker jeg, hvis vi hadde klart å bygge opp et lag hvor vi har 10 spillere som fungerer som verdens beste maskin på å gi Ole Sæter målsjanser, så kan dette her bli veldig bra. Men vi kan ikke ha et lag som er avhengig av en spiss som er med i det oppbyggende spillet og
tenker og lager gode løsninger fremover, for da, da vil det lugge litt med den oppstillingen vi, vi startet med nå. Da. Ja, altså, hadde du mye eller tatt Sæter enn Isak i en situasjon der den ble satt opp av laget til mange sjanser. Mm. Åpenbart og helt klart. Så spørsmålet jo om kan vi forvente å komme dit? Ja. Altså, er det midtspissrollen i Rosenborg er? Mm. Og det jeg jo litt usikker på om det en formasjon og en stil hvor du tåler å ha en midtspiss som er sånn da. Ja, ikke sant. Dreams on Fire har et spørsmål der. Klarer for Isak lov til å starte da, med tanke på at Nesa enda har brukket og han nekter å bruke maske. Jeg sitter med litt sånn følelse at Isak, han står oppreist så lenge han står oppreist, og så hvis han slutter med det, så får vi bare finne på noe annet. Hvis han ikke spiller med maske, altså, ja, det hadde jo sikkert vært fint å tenke litt på helsa, men han slår meg jo ikke som en fyr som tenker før han hopphiver seg inn med huet først i en duell med stolpen. Han, altså, her er det liv og helse som innsats i enhver duell, rett og slett, så får konsekvensene bare komme etter hvert. Ja, det er jo igjen noe motsatt av Sæter da. Sæter er jo derfor at han er den spilleren han er, og Isak er jo her for at han er den spilleren han er, rett og slett for at han går i alle de duellene og ser på ball når han skal hede inn sånn som i Europa-kvalika. Så får det knyttneven eller hodet til keeperen være knyttneven eller hodet til keeperen så lenge han treffer ballen først. Ja, ikke sant. Kristian drar frem at det var Isak som hadde ballen da Paven kom igjennom, og det burde vel ha vært en matchvinnerskåring, selv om jeg når jeg har sett den i reprise, så skjønner jeg at det er ikke kjempelett. Han har ikke masse alternativer for å få den ballen inn i mål. Han er ganske presset, og det er ganske få måter han kan avslutte på, så vi kan vel kanskje ikke sage huet av Rasmus for den heller. Veldig bra forsvarsspill av Bodø Grønt, og det er Bjørkan som tar det løpet her. Han stenger jo den siden som altså lengste, sånn at keeper kan må trenge og slenge seg til sin høyre. Det er jo akkurat den typen bevisst innsats som er savnet litt av oss da på det målet vi slipper inn. Det at vi faktisk går inn bevisst for å gjøre jobben lettere for keeperen. Mm. Ja. Når det er sagt, så er jo det der er en litt sånn nivågreie for meg. Altså når Rasmus kommer gjennom sånn at Bodø Glimt viser jo litt hvorfor de vanligvis slipper inn lite mål, at de har fart i forsvaret, veldig nyttig i sånne situasjoner. Du kan jo liksom se for deg hvor mye man hadde sprunget rundt en tregere forsvarsspiller i den situasjonen der, da hadde jo vært helt på blank, ikke sant? Mm. Men det er klart, det er en sånn situasjon som kanskje en spiss på ikke helt bra nok nivå fort får trøbbel da. Mens en litt bedre spiss liksom kanskje bare tenker at åja, jeg kan jo bare løfte ballen enkelt over keeperen et touch tidligere på en måte. Mm. Ja. For å sammenligne litt da, så har jo hele stadion fått ereksjonen hvis det var Tengstedt som har kommet løpende med den ballen. Tengstedt kom til å skutte på første touchen og så hadde den gått rett i krysset. Helt sikkert. Ja. Det er noen andre instinkter der. Men det her er da faktisk første uavgjort kamp for Svein Målen i serien, vel å merke. Vi hadde vel en mot Crusaders også, men det sier det noe om hva skal vi si, hvordan utviklingen har vært? For det er mye diskusjon hele tiden om trener, hvem som skal være trener til neste år og sånt. Og mange har jo påpekt, flere av de som er her nå i kveld, at det er litt urettferdig å dømme en trener som Svein Målen, som kommer inn, altså han prøver så godt han kan å være den gjenfødte Nils Arne Eggen, det kan ikke være noe særlig tvil om. Og så overtar han etter et lag som, og jeg vet noen er uenige med meg, men han overtar et Kjetil Rekdal-lag som er ikke nødvendigvis diametralt motsatt av hva et Rosenborg-lag skal være, men ikke så veldig langt unna heller. Sånn som vi som tradisjonelt har fulgt Rosenborg tenker i hvert fall. Og det er klart, det har nok ikke vært noen lett oppgave, men sier det at det først nå er en uavgjort, og kanskje også en helt grei uavgjort, noe om hvor vanskelig det har vært for han å finne en stabilitet og få laget til å funke, at vi enten så har vi hatt liksom litt sånn stor seier, eller ja, det har ikke bare vært stor seier, det har vært noen knappe seier også, men det har også vært noen stygge tap, noen litt vonde tap
under målen. Er det litt sånn, sier det noe om hans trenergjerning så langt, hvor vanskelig veien har vært, at det første tok så lang tid og mot et topplag på hjemmebane at vi fikk en uavgjort? For meg så kanskje denne kampen et av de på en måte klareste som kandidaturen hans til å få fortsette. Altså, det er kun beste kampen vi har spilt under han, men han viser i hvert fall at på en måte laget rakna aldri underveis i denne, og det har vi jo nesten gjort både i gode og dårlige kamper så langt. Vi gjør også en relativt sånn der bevisst framtoning. Altså, vi er litt opptatt av også hva Bodø Glimt gjør og hva de er gode på. Ganske flink til å sperre rommet til Pellegrino, stort sett. Og liksom, vi klarer jo å holde veldig lenge, så holder vi dem unna å skape så mye sjanser som de pleier, samtidig som vi faktisk har en del sjansetilløp som vi bør score på. Ja. Altså, vi leverer en ganske bra sånn der, en bra kamp mot en bedre motstander. Mm. Og det er en sånn liten evne som jeg har vært ganske usikker på om et målenlag hadde i seg. Ja. Så for meg så er det sånn her, det er ikke så at jeg automatisk sier kjøp for lenge, uansett hvem som er motkandidater, hvis det i det hele tatt er noen. Men det gjør meg i hvert fall mye tryggere på at vi kan bygge en, sånn, en litt mer solid base, og kanskje bli et lag som spille noen kamper uavgjort, men vinne de fleste. Ja. Okay. Det hørtes ut som du tenkte veldig, men jeg tror vi mistet litt nett et øyeblikk der, Rune, så vi mistet en del av setningene nå. Så. Nei, det er mulig. Det er sånn som dere alle som ble veldig forbauset over det jeg sa. Nei, det er ingen for de skal du sa. Det er bombskjell, liksom. Ja. Vi får øvrig snike inn Æresen som Æres spør. Yttergård Jensen hadde et par helt chefskits blokkeringer, spesielt i andre gang. Mm. Han gjorde ikke den jobben på første målet, eller både rundt sitt mål, men han hadde et par essensielle blokkeringer i andre gang. Mm. Det var godt å se at han var så på, da. For det der handler jo noe om å være skjerpa og fremme i skoa, som enkelte kaller det. Mm. Ja. Bare for å ta litt med målen igjen, da. Han kommer jo fra en trenerkarriere der han alltid har skutt oppover. Det vil si alltid vært underdog, som er Ranheim. Og det er alltid mye lettere å være det laget som ikke forventes å vinne. Hvis du spiller den type fotball som Svein Målen vil spille, kontra å være det laget som skal føre. Mm. Sånn vil det jo alltid bli. Jeg tror vi klarer uavgjort rett og slett for at vi ikke var favoritter i den kampen her. Har det vært litt mer jevnt mellom Rosenborg og Bodø Glimt, så tror jeg kanskje vi har slitt litt mer, for da har vi måttet ha vært litt mer førende laget. Ja, du kan være romantisk begge steder, men naiv kan det kun være i Ranheim, da, for å si det på den måten. Ja. En annen ting som jeg synes vi gjør bra i kampen her, er det at vi er mer disiplinert på å holde angrepene lang når vi har lyst til at de skal være lang. Vi har slettet litt før med at vi sier at vi skal spille litt lengre angrep. Vi liksom beveger oss om vi skal spille litt lengre angrep. Og så er det akkurat som det liksom bare koker i hodet på noen, og jeg ser ikke spesielt på Ulrik Yttergaard Jensen, men det er mest for at han ikke sitter her nå. Og hvor det liksom kommer en sånn der forsøk på en sånn 1% passning mot et ganske tvilsomt initiativ. Og det er klart, jeg skjønner at det er en sånn avlæringsgreie, for det var jo på mange måter det Kjetil Rekdal ønsket seg. At vi skulle prøve på veldig vanskelige ting når vi sto i såpass balanse at det var ikke så farlig om vi mislyktes, på en måte. Mm. Men det var godt å se nå, synes jeg, at det har kanskje noe med Selnes å gjøre, tror jeg. Yes. For at han gjør ikke sånne ting. Og da føles det kanskje like greit for stopperne, for eksempel, å gi ballen til han. Eller sånn som Røsten, at Selnes også hjelper han med å ha en plass å gjøre seg med ball. Mm.
liksom tvinge Grønbæk til å velge mellom å slippe han og åpne korridoren til Røsten. Sånne enkle ting, men som vi ikke har sett så mye av i Rosenborg på en del år, faktisk. Mm. Jeg er enig, jeg tenkte på det samme da du begynte. Det å ha fått inn Selnes, da, som er tross alt så trygg med ball, det er jo en sånn 100%-er. Og få inn han der er jo en enorm trygghet for hele laget, for du vet det at uansett hva som skjer, så er det mer fornuftig å slå han omtrent blindt på Selnes enn å slå han blindt i bakrom, kan du si. Så det er jo en sånn en trygghet du får, og som vil spre seg veldig i laget. Ja. Som jeg tror vi så allerede her. Mm. Mm. Du ser. Selnes hadde vel en sånn vellykka 94% eller noe sånt på passninger, så det var ganske drøyt. Så det er den første kamp etter en lang sydenferie. Ja, det er jo ikke bare lavrisikopassinger, eller han tar en slag bare til siden og bare i støtte. Han slår ofte fremover også. Og det, der ser du det jeg synes er det fineste med Ole Selnes, da. Det er at han får de vanskelige passingene til å se lett ut. Mm. Mm. Ja. Men jeg må bare skyte inn en liten ting som jeg la merke til. Ole Sæter på straffa hadde altså XG på under 0,8. Jeg synes jeg det var snodig. Kanskje han la ballen for langt bak? Ja. Mulig. Kyssa på feil rute på ballen før han la ned eller et eller annet. Men det var jo merket av den at det var 0,79 eller 0,78 på XG på, ja, på en straffe på en som er veldig trygg på det. Så det var litt snodig. Det tas jo ikke hensyn til. Men en annen ting skal jeg si om Selnes, det er jo det at du ser at han invitere til å bli spilt på fot i en del situasjoner hvor du ser at midtstopperne er litt sånn der hæ? Virkelig, liksom. Så det er litt sånn der jeg tror når vi begynner å bli tryggere på det og stole på at jo, han mener det faktisk da han sier at han skal ha ballen her, fordi at han, som kjent så har jo han øya og på en måte sitter i en liten ring rundt hodet og vet det at Bodø-Glimt-spilleren for eksempel støtte på feil side av henne nå. Mm. Så hvis han får barn, så det gjorde han jo et par ganger også, at han bare vender enkelte i side og tar med seg ball. Så, og så kanskje liksom, etter hvert når han vinker på Røsten, så trenger ikke Røsten å springe fremover som om han springer i lava når han legger seg fremover i banen. For det er jo litt sånn der, Røsten går jo fint, avanserer jo fint med ball, men han ser jo litt ut som liksom som en 17-åring på vei ut på dansegolvet på en måte. At det er litt sånn der liksom lenger og lenger unna komfortzonen med veggen, så det kan jo hende at han faktisk klarer å løpe med ball fremover når han vinkes på Selnes, så at ikke man har jo, kom igjen. Dette kommer bare til å bli tryggere og raskere og bedre etter hvert, ja, høres ut som. Ja. Men du ser jo effekten på et annet spiller vi ikke har nevnt, som startet av Skjeldbred. Ja. Også Venedem, da han ble byttet inn for Skjeldbred i andre gang. To spillere som får litt mindre ansvar med ball. Skjeldbred var jo veldig god i Tyskland da han ikke nødvendigvis det var den som skulle være mest kreativ, men fikk litt mer jordfreserrolle på som indre løper. Mm. Og sammen med Venene, som er ganske delaktig, om jeg ikke husker helt fel, i situasjonen der Paven blir spilt igjen. Mm. Hadde et nydelig forarbeid der sånn, så det var mye, altså jeg var på vei til å nevne jeg også, at midtbanen vi startet med var jo nydelig, den der tre generasjoners trønderske magiske greia. Men også Venen, som jo ikke har spilt veldig mye i det siste, han er ikke bortkastet i den troppen her. Sånn. Han tror jeg vi fortsatt kan få veldig mye glede av, og selvfølgelig det er jo vanskelig å argumentere mot at Per går nok på sett og vis mot slutten, og da må vi jo tenke på alternativer, men den midtbanen i det hele tatt mot Bodø-Glimt, det var et eller annet sånn der. Ja, nydelig med det, rett og slett. Vi har med deg og Rune. Nesten 10 med år imellom alle også. Det er litt gøy. Så du har liksom ja, både jeg og starten, midten og slutten av karriere.
Både jeg og Tverdal var jo fornøyd med midtbanen før kampen startet. Nesten det første vi sa til hverandre etter at han fortalte historien om pils. Ja. Et annet tema som vi av og til har tatt opp, det er sånn, det er jo ikke noe stor grunn til å gjøre det nå, men jeg tenker det vi kan bare snakke om det litt også, for jeg så på Discorden så var det mange som underveis var litt frustrert over vår til tider lett hysteriske venn Sagi som dømmer kampen, for det er jo litt sånn varierende list her også. Er det, jeg skal ikke si at vi hadde vinn i kampen hvis ikke var for han eller noe sånt nå, men det er en følelse innimellom at det er litt forskjellig list for laget for hva som skal til for å få et frispark innimellom. Er det bare meg, eller er det bare sånn alle supportere tenker hele tiden at man alltid blir alltid det andre laget for alle fordelene? Ja og nei da, egentlig, for jeg synes han var dårlig begge veier. Ja. I perioder så var han dårlig for oss, og i perioder så var han dårlig mot oss. Så det sånn... Jeg tenker hvis du sitter og er nøytral og ser den, så tenker jeg vel at det går litt mer 50-50, men... Det som irriterer meg er jo som vanlig den der greia med at andre lag får liksom lov til å bare dra ned folk, så lenge det er tidlig i kampen og litt høyt til banen, så kan du liksom bare meie dem ned bakfra helt ukritisk. Altså, Nypan leverte jo en kamp som var ja, litt sånn... Litt sånn uavgjort ennå da, på en måte. Og litt av det er jo fordi at Bodø Glimt er opptatt av han. De er opptatt av å neutralisere han, og de henger jo i trøya på han med en gang han får rettvendt seg. Og det jeg synes er det så sjokkerende at ikke norske dommer forstår, er jo det at for et lag som Glimt, som ligger så høyt at hver gang vi brøt, så var det jo det var farlig. Altså, der var det en ordentlig kontringssjanse mot hver gang vi klarte å dra av midtbanen deres. Altså, at de ikke skjønner at selv om de ligger inne på våre banedel, så er det faktisk farlig når Sverre Nypan rettvender seg forbi Gulliksen der. Så at de bare får lov til å meie han ned 3-4 ganger på kort tid, og så ga vel samme spiller en advarsel 2 ganger. Ja. Det er litt sånn der... Ja, det blir... Ja, så det der med å stoppe det som, altså kontering, da, eller det som heter positiv angrepsmulighet, det står jo i boka til og med, og det, ja. Men de klarer ikke, det hjelper liksom ikke når de ikke klarer å tolke hva en positiv angrepsmulighet er, da, for du kan faktisk ha den 40 meter fra eget mål også. Jeg tror at de har på en måte definert det internt på et eller annet vis som at det må være på egen banehalvdel. Fordi at det ikke er nivå nok på dommerne til at de kan vurdere det flytende. Liksom. Jeg tror det må ligne noe sånt i det. Nei, jeg kommer med dagens misofoni på dommer, ja. Men av litt annen årsak. Det er det fakten som dommerne skal ha. Som er så jævla unødvendig, så når du skal gå det demonstrativt til den første situasjonen, da det egentlig burde ha vært gult kort, og så kan du gå bort og ta den, du ser ikke folk på streamen nå, men liksom ta den tydelige dritgrann her med liksom sånn nei-bevegelse. Det er så, faen, det er så jævla unødvendig, og sånn spillere har drita i akkurat det der, og sammen når du skal bli straffet, det skal være så jævla ekstremt tydelig at det er så klart straffe. Gå bort, jeg har rett. Eller for å sitte en selv, altså, men under det Vålerenga og Lillesjøen-kampet, jeg har kontroll. Hvis du har kontroll, så roper ikke jeg har kontroll. Men jeg tror at, jeg sa det jo underveis, men jeg tror at når den der situasjonen med Breddemo oppstår, så tror jeg, og jeg mener man kan se det i kroppsspråket til dommeren, han er veldig usikker på den der hvor den treffer han. Og han ser den ikke ordentlig selv, og så tror jeg han er litt sånn der usikker på om han skulle ha bare blåst straffe. Visste seg jo at han skulle ha jo ikke det, men det var jo lett å tro, fordi at armen går liksom opp som om den ble truffet av ballen, når han egentlig bare prøver å få den vekk, for ikke å bli truffet med armen inn til kroppen. Men så tror jeg at det som skjer er at han blir veldig usikker, og så tenker han, ja, var kommer jo sikkert inn og tar det hvis det var feil, og så kommer det ingenting, liksom, og så tror jeg han begynner å angre seg og liksom blir litt sånn her, åh, fanken, jeg skulle ha blåst. Jeg mente jo det var straffe, jeg skulle ha blåst. Og så når da
Pereira drar av, du får den hensen der, så får du den der reaksjonen hvor han snarere er den siste! Yes. Han ble glad, rett og slett. Han vet ikke på hva der, for å si det sånn. Nei, for hvis han har blåst fel på den første, så har vi aldri kommet til å ha fått den situasjonen nummer to. Vi har ikke fått straffe som... Altså, vi har ikke fått den riktige straffen da. Hvis han faktisk har blåst der. Dommer skal jo, etter min mening, ikke blåst hvis han ikke er sikker eller, i sånne situasjoner. Nei, jeg skal ikke det. Nei, det så, sant. Det blir jo rett, selv om det si, blir rett og feil på en snodig måte. Altså, det ble jo helt rett. Ja. Kan vi ikke si det på en annen måte, men jeg tror grunnen til at han fikk denne litt den rare reaksjonen var fordi at han så veldig usikker ut på den første situasjonen der, så jeg tror han satt med en magefølelse på at det var feil. Ja. Vi har den som jeg hadde som misofoni her sist, var det vel her også, hvor det var Brede Mo, mener jeg, som da etter en 12-13 minutter skulle ha hatt gult kort på en, og det var vel også på egen banaldel. Men det er jo tydelig da at det første kvarteret, altså en sjettedel av kampen, da må du omtrent ha tofotstakling i T-sonen for å få kort. Men Sæter får jo kortet tidlig. Ja. Etter at han blir revende, som det ser ut for meg i hvert fall. Men han står vel på Dino-lista. Han står vel på lista over spillere vi passer på, fordi dem er slemme og onde og gjør slemme ting, så dem får gult kort mye lettere enn veldig mange andre, har jeg. Det er min headcanon, for å si det sånn. Men, Ellers så er det mulig at han, Sagi, da er veldig på det der at protester skal slås ned på. Han, Wembanyama også fikk jo gult kort for det etter å bare ha vist. Han viste vel, telte vel opp til femte gangen Pereira hadde ridd ned eller et eller annet. Da, og det var nok til å få gult kort, så det kan hende at han prøver på en måte å befeste en slags autoritet da. Det å gi gult kort på det men at han ikke ga og det klart sånn som for kanskje spesielt for Bodø Glimt som har stoppere som står høyt og derfor må spille på litt høy risiko og få gult kort da på en stopper etter en 12-13 minutter jo ganske kritisk faktisk Jeg skjønner at Wembanyama fikk gult da fordi han var jo... Han var frustrert. Han var veldig aggressivt oppe i fjeset på dommer to ganger etter å ha fått tvilsomme frispark. Ja. Og det litt sånn der... Da skjønner jeg faktisk at du blir dritlig som dommer. Ja, jeg ser min navnebror og eksdeltager, Garsol, sier at det er kort for protester. Det er en ny greie de dømmer for nå i Premier League. Mm. Og da er jo det egentlig svar nok. Men det har jo alltid vært mulig å få kort på protester. Mm. Det har det jo. Det er jo bare det at det var den der greia falt jo helt under stolen i stunden hvor det var liksom mot om hele laget liksom kastet seg opp på dommeren og voldtok den, så spilte det ikke noen rolle liksom. Det var ingen som fikk kort. Men så hvis de har det nå i Premier League, jeg har ikke sett et minutt så langt, så er jeg slo meg stort på brystet. Så ønsker jeg det velkommen, for de kan godt slå ned på protestering. Ja, ja. Ja. Det er vel tilfellet det også. Gi et gult kort, så blir det slutt. Altså. Det må være konsekvent da, for smerten. Det er jo ikke noe verre enn det, men de klarer ikke å være av det. Det er jo det som er ulempe med den type innføringen, hvis de kommer til å komme dit selv. Mm. For... regelboka til NFF i forhold til hva en dommer skal gjøre og ikke gjøre på forhold til hendelsa er jo ganske tydelig på de fleste punkter. Men skal du si 6 sekunder keeper kan holde i ballen, og den eksisterer ut før det begynner å nærme seg 20 minutter, skal du si 20 sekunder. Og sånne ting at du skal komme deg inn hvis det blir frispark. For det er jo sånn andre greier som irriterer meg, at det er jo det laget som lager frispark har alle fordeler i den situasjonen. Stort sett da, det er jo selvfølgelig enkelte situasjoner der det ikke er hils, men hvis du lager et frispark, så trenger du ikke å skynde deg for å komme deg unna. Så du kan bare stå der og bli sparket bare på, så dommer det oftest hjemme og bare sier, roen er litt der og noe da. Mm. Det er det, og det er jo ikke sånn det fungerer. Det er jo regelverket, jo enkelt der, det skal jo være gult kort. Ja. Så kan du også si, jeg husker gode gamle Yusuf Kone gjorde et poeng ut av det. Med
at det var vanskelig å vite hvor, altså, hvor dommeren var på en måte. Da. Altså, det var så inkonsekvent dømming. Mm. Da snakker vi jo 2006-2007. Så dette her var jo et problem. Man var, da i hvert fall spillerne var klar over for 20 år siden. Men det er tydeligvis da, altså, det har ikke bedret seg noe på det. Da. Det er et evinnelig problem at lista ligger forskjellig fra kamp til kamp for forskjellige lag i kampen og også forskjellige situasjoner innad i kampen. Og det er det aller verste, selvfølgelig, at ikke jeg vet hva man får. Ja, der fikk vi litt robotstemme på det, Erik, bare sånn at du vet det. Det er litt varierende nett, men vi er vel kanskje kommet så langt vi kommer med den kampen der. Det ble et poeng, og det ble ikke en verre målforskjell i hvert fall. Og, nå har jeg lært meg at jeg ikke skal forklare matchrating-systemet vårt hver gang jeg drar det opp, men vi har jo matchrating på gang fortsatt ut sesongen, og den, her skal vi få med på skjermen for de som ser på stream også. Vi endte på 5,918, som jo er faktisk en av de bedre skårene vi har hatt så langt i år. Og nå lovte jeg, Janne glemte sist vi hadde matchrating, men jeg lovte at jeg skulle ta fram en toppliste for sesongen også, så da får jeg kanskje se om jeg får til det. Skal vi se om jeg har den på skjermen her et eller annet sted. Der for eksempel, da er det sånn at sånn, da synes jeg ikke hvor godt han synes jeg, men vi satser på at det går bra. Forløpig så da førsteplass på lista for i år, så har vi Hearts-kampen som altså den Hearts-kampen som vi vant da, fortsynsvis hjemme, og så har vi hjemmekampen mot Odd på andreplass, og så kommer Bodø-Glimt-kampen helt oppe på tredjeplass faktisk, så det, selv om det ikke ble seier, så var det faktisk en av de bedre kampene etter vår mening da. Vi har levert så langt i år, så får vi se hvor bra det blir til slutt. Vi har vel fortsatt et håp om at 6,508 skal slås i løpet av sesongen. Det er vel ikke å ta i når det gjelder matchrating. Det må være lov å håpe at vi kommer høyere enn det. Kan vi se. Da kan vi jo snakke litt om spillere, for vi har jo vært innom spillerne selvfølgelig i løpet av kampen, men en som ikke spilte og gjort stort sett hver gang vi har hørt om i den siste, så er det på grunn av skader. Noah Holm, han har vært på vei tilbake en del ganger i det siste, men nå er han, sies det at han vel er ute resten av sesongen, så jeg vet ikke, det begynner å bli en stund siden vi har sett en RBK-drakt allikevel, men hva skal vi tro? De sa vel det at hvis ting går som planlagt, så bør han være i fotballtrening i løpet av oktober. Og hvis han blir å se på banen i løpet av denne sesongen, så blir det liksom helt på slutt. Mm. Det var det som ble sagt. Og, ja. Det er jo vanskelig å si hva man skal synes. Da. Det er det på en måte, grunnformen som er for dårlig, eller har han vært uheldig? Ikke sant? Det er vanskelig å si. Mm. Et koffertbrudd i foten er jo en mer sånn uheldig ting, og er jo en del sånne bein som har tungt for å gro. Ikke sant. Bare for å nevne det jeg sa i nyhetene om at det var en koffertulykke, det var bare noe jeg fant på, fordi jeg vet ikke om dere har sett innsiden fra Lerkendal den siste episoden som kom nå, men der er det en scene i garderoben hvor han prøver å finne pulsbeltet sitt i en koffert. Det er den verste kofferten jeg har sett pakka noensinne. Og jeg har reist mye i jobbsammenheng og slurva fælt, men Jesus Christ, det var forferdelige greier. At det går an å reise med en sånn koffert er helt sjokkerende og hårreisende, og jeg er ikke noen sånn her petimeter, som er veldig flink og pyntelig av meg, altså, for å ha sagt det. Så, men nok om det. Vi får se da, om Noah kommer tilbake, og vi noensinne får se en RBK-drakt igjen, det vet man jo ikke, men han er vel her litt... Det spiller vi ikke regne med på det nåværende tidspunkt heller, så det er jo ikke noe... Vi har bra dekning, sånn i tall i hvert fall. Ja. Men han er vel under kontrakt også neste år, så det er jo på en måte sånn at om vi trenger vel kanskje ikke akkurat å sette noe rolle til en i år, men neste år så må man jo på en måte finne ut hvem han er og hva han vil. Ja. Og det er jo tvilsomt om han egentlig kommer til å gå noe særlig annen plass så lenge han ikke har spilt på såpass lenge. Så, så vi må nok, rett og slett, han må jo gjøre en jobb i vinter først og fremst.
Ja, ikke sant. Det, vi får se, rett og slett. Det vel ikke noe annet å si om det. Augustinsson, nå har vi, dette har vel sikkert rapportert 17 ganger de siste tida, men nå skal den være tilbake i full trening igjen, og er man i full trening, så er man vel kanskje der at man nærmer seg å kunne være med en kamptropp også. Det hadde vært gøy. Det sånn Augustinsson minutt for minutt, eller i hvert fall uke for uke. Det var litt synd at ikke Pereira kunne vente litt grann da, med å få det gule kortet. For det er jo ikke... Det er jo ikke sånn åpenbart at vi er veldig godt skodd på den venstre bekken med Eddie ute og med Augustinsson som vel neppe begynner bare å springe rett inn på Åråsen og kjøre 90. Nei, ikke sånn. Så det er et problem. Det er jo åpenbart. Selv når du ser på en måte hvor sjansene våre kommer fra mot Glimt. Ja. Men jeg er veldig trua på at Jonathan Augustinsson, hvis han faktisk er frisk, så har jeg jo veldig tro på at han kan styrke laget vårt. Ja. Jeg håper virkelig at han unngår noen flere skader nå, for det er jo rett og slett trist da, sånn som skadehistorikken hans har vært i den klubben her. Mm. Jeg kan ikke komme på noen andre spillere som har vært like uheldig med skader som han har vært i de årene han har vært her. Vi snakker flere år, også. Det er liksom ikke bare i år. Nei, når du snakker, hva ble det da? 4 minutter spilletid mellom to korsbandere, holdt jeg på å si. Det er jo trist, uavhengig av alt annet. Så er det, ja, jeg føler virkelig, men det får jeg heier på så mye som Augustinsson, faktisk. Men det som er bra er jo det at de skadene han har fått synes jo å være uavhengig. Ja. Ja. Det er jo ikke noe... Det er ikke noen grunn til å tro at han skal ryke noen av knærne på nytt igjen, annet enn det faktum at han har vært kneskadet før. Da. Så han trenger bare... jo ikke å være en fyr med fucka knær, på en måte. Mm. Han har rett og slett bare hatt uflaksen til han, hva heter han, svarte morderen som spilte i Nakne Pistol-filmen. O.J. Simpson. O.J. Simpson, ja. Svarte morder. Ja, det kom ikke på noe annet. Det var jo ikke morder, han var vel latterforsker. Det var jo en kompis av den lesen. Det var morder i virkeligheten. Ja, morder i virkeligheten var det jeg tenkte på. Så det var bare en fantastisk måte å formulere akkurat det på. Men, ja, jeg er enig med Gars i chatten her at det er cancelled neste på grunnen din. Ja, det er spørsmålet. Det får gå. Men det ble nevnt Pereira, karantene. Det er jo først og fremst et problem på Åråsen nå til søndag. Vi har jo Eddie ute fra før, som jo er den andre som har spilt på venstrebekk så langt i år. Men så har vi Adam Andersson da, som har tatt over høyrebekkplassen. Han kan jo også spille til venstre. Men så kom Leo Kornik inn og tok venstrebekken nå sist, men han har jo bespilt mest på høyre. Hvordan ser dette ut på søndag? Ja, og hvordan skal vi stille oss til det her da? Fordi at nå har vi drevet å preke sånn der, ikke drevet å rokere rundt på plassen, min idiot. Og så plutselig med sånn der, flytt Adam Andersson over på venstrebekken. Det er mulig vi møter oss selv i døra, nå ser 5 minutter her i hvert fall, jeg kan inn. Ja. Jeg er vel nesten truende til å stå der altså, og si at nei, kanskje vi skal prøve å ta vare på de relasjonene vi har bygd opp, og så får bare Leo Kornik gjøre det beste ut av det, for det blir vel han. Mm. Det er jo problemet her i forhold til litt andre ting vi har diskutert, det er jo at den venstre bekkplassen, den blir en sånn Achilles uansett hva vi gjør. Mm. Og høyre bekken kommer til å gå helt ok uansett hva vi gjør, men jeg er enig at det mest fornuftige nå er å fortsette å bygge der vi driver. Du kan si det hadde jo kanskje stilt seg litt annerledes nå, for nå vet de det jo selvfølgelig, hvis vi minner det med Sandefjord eller Odd var det vel kanskje, så har de kontroll på hvem som har karantene og ikke karantene. Så det kan jo hende at de bruker treningsuka på, altså Kornik er nå vel, altså røsten er nå allerede liksom ny i den posisjonen, så det er jo ikke, og den høyre innerløperen er jo aldri den samme fra uke til uke, så det er jo kanskje ikke egentlig å rive opp i så fryktelig mye å sette inn på Kornik på høyre, så lenge Adam Andersson synes at det er greit å spille venstre. Han er jo litt mer rutinert i den venstre backrollen, så...
Så jeg skal jeg snu igjen da. Ja. Ja, så man har jo laget her har jo mye relasjoner, det har ikke vært så mye relasjoner under Rekdalen, men han spilte jo tross alt høyrebekk med mange av disse gutta her i frem til ganske nylig, Kornik. Ja. Så jeg tror ikke det noen sånn kriserelasjonsmessig heller, men ja, jeg vet ikke. Jeg tror jeg mener jo Andersson en bedre høyrebekk enn Leo Kornik, så jeg tror kanskje det er best å toppe de posisjonene vi kan, og så får vi heller fire litt på de vi må. Mm. Bare for å krydre dette her litt, da, så kan vi si at vi har jo noen langtidsskader nå, og nevner da i fleng Markus Henriksen, Erlendal Reitan, Eddie Takseth og Augustinsson, som alle hører til mer eller mindre i forsvarsleddet, med en liten stjerne bak navnet til Eddie. Og så har du Noahlm da som spiller. Og Markus. Ja, Markus var første jeg nevnte. Så det ja, men det stjerne bak navnet han, ja. Men ja. En kanskje en videre, så en forsvarsspiller. Ikke sant? Så det er jo sånn sett kan man jo se på det at vi er jo nede på den tredje eller fjerde felgen vår, uten at jeg vil kalle Håkon Røsten for en nødløsning, men det er jo en del som har mye kamper for RBK som er borte her, tross alt da. Det er på en måte det er så deilig at vi kom fra en trebackslinje, så vi hadde jo sykt mange midtstoppere på en måte. Ja, likevel så begynner det å nærme seg problematisk i forsvaret. Det er jo ganske spesielt. Ja. Så, det er en grunn til at, ikke en grunn til at vi hentet tilbake Said, så. Mm. Ja. Det er det. Og så har vi vel, ja, nå glemte jeg på lista, eller glemte, jeg nevnte ikke Tobias Børkeheie selvfølgelig, som også jo kan spille stopper ved behov. Selv om det... nå tror jeg han må hvis han har lyst til å spille fotball, så det... Ja. Yep. Så det, ja, det er... Men ja, vi får nå se da. Det er litt sånn følelsen, jeg vet ikke om dere husker godt høsten 2014 når Kåre hadde tatt over, men vi hadde en tropp som nesten ikke klarte å stå oppreist. Bortekamp mot Stabæk hvor Lyner slo ned, og det var litt av hvert som skjedde, og vi hadde jo nesten ikke spillere til å stille lag rett og slett. Det er litt samme følelsen at dette må bli bedre. Da vi drev og spilt med Birger Meling på midtbanen, fordi vi ikke hadde igjen midtbanespillere i det hele tatt. Det kan sikkert stemme det også. Det var gode tider. Ja, nei, vi får nå se hva som kommer der også. Men, ja, fordelen da, for å ta det inn og være litt positiv, er at vi har hele uka på å faktisk trene på det som skal gjøres i det forsvarsleddet, i og med at den karantenen er der. Det er jo ikke sånn at Pereira blir skadet på fredag, og de må begynne å få av hva i helvete skal vi gjøre. Nå kan jeg legge en kampplan ut fra den situasjonen som er. Den andre tingen som er litt kunstig der, er jo det at Pereira gikk jo til synelatende av med skade. Altså, jeg tror ikke de hadde tatt av Pereira i den situasjonen hvis det ikke var for at den smellen han fikk litt tidligere der. Så det kan jo være veldig gunstig for Pereira sin del også, at han ikke da trenger å dyttes ut på neste gang med kanskje lite kløe i leggen eller i knæ eller i låret liksom. Så, det er jo derfor Etan langtidsskadet nå. Det er jo rart at han måtte jo spille veldig mange kamper uten at han var klar til å spille. De påstår jo at det ikke er det. Det kjøper ikke jeg altså. Nei, jeg vet ikke. Det finnes jo skader som er av den typen, som er bare at du har en ankel som er raklet, som ikke blir uraklet med mindre du bruker månedsvis med opptrening eller operere. Ja. Sånn at det har jeg spilt med selv. Og da er det jo hvor mye smerte du klarer å stå i, og hvor mye det påvirker det du gjør på banen. Kan det hende at man har den klassiske at man så for seg en operasjon etter sesongen, for eksempel da. Det er jo en vanlig, men det er jo sak. Ja. Der tror jeg vi mistet Erik litt sånn nettmessig igjen. Det er sånn ut, ja. Men han sa helt sikkert noe veldig klokt å bevinge, i hvert fall. Men, ok. Så nå er det da... På søndag, førstkommende, som er den 24. Så er det kamp igjen. Da er det bortekamp i Lillestrøm, og da skal vi, dit skal vi alle ta alle fire. Det er trolløp. Ja, ikke sant? Det blir hyggelig. Første gang vi møttes alle fire var jo
Og da, beklager jeg, Eivind, du var jo der du også, men da var ikke du fast medlem. Du var i fjor. Ikke var jeg, du eller? Det skal jeg sikkert. Ikke sant? Da var det andre Erik, eller første Erik, som han hevder å kalle seg, som var der. Men uansett da, vi fire faste møtes på Åråsen og også i Lillestrøm før kampen. Og det kommer vel din buss også. Det regner jeg med at Janne hadde sagt til meg på et eller annet tidspunkt i chatten her, at vi må minne folk på at man må inn og bestille busstur fra Oslo eller Trondheim til Lillestrøm hvis du ikke kommer deg dit på annet vis. For det er jo en av de store bortkampene her på Østlandet. Tåregass og gode greier, så det her blir gøy. Mm-hmm. Og Rune har lov til å ta med sånn sperrebånd, så vi skal lage sånn fanzone. Ja, så store på det. Vi satte på 4 kvadrat. Du må jo ikke satt med lag din egen foliehatt og litt diverse. Ja, fylte det stilt i vakten vi snakket om. Ja. Storbrer i orden at vi skal være både... Alle sammen er dverga. Ja. Dette blir garantert suksess, hører jeg. Ja. Men jeg tror for min del jeg rett og slett på å kaste inn hankerne, for nettet her er så ustabilt. Ja, nå som vi skal inn på liksom indrefileten i forhold til det sosiale i hvert fall, men jeg sier i hvert fall at det blir gøy å se både dere her og en del av dere som hører på til helgen. Ja. Og så øles vi. Ikke sant? Da snakkes vi da, Erik. Takk for i kveld så langt. Ha det bra. Hei da. Men da, selve kampen. Nå har vi snakket om Pereira sin karantene, og det er klart, en ting er hvem skal være hans erstatning, men vi mister jo en del offensivt, selvfølgelig, med Adrian. Han er vel sånn offensivt den soleklart mest skarpeste bekken vi har, og en relasjon er under utvikling mellom han og Nelson, som vi snakket om i Glimt-kampen. Hvordan skal det her gå? Altså, Lillestrøm er ikke det de var i fjor. De er takk over oss på tabellen. De har 4 poeng mer og en kamp mindre spilt, så de har gjort det bedre enn oss så langt, men ikke avskrekkende mye bedre. Så det er ikke noe sånn, vi trenger ikke nødvendigvis å frykte en reprise på, var det 3-1 det ble i fjor? Ja, 3-1. Ja, altså, det er jo litt sånn der... Litt sånn der tvilen fra den Tromsø-kampen igjen, da, på en måte, for at vi møter nok et lag som kanskje passer oss litt dårlig. Mm. Vi snakket jo som sagt i fjor mye om den der 3-5-2-greia, og det er ikke bra med det fraværet til Pereira. Det ene er defensivt fordi vi faktisk ikke har flere som har nylig erfaring med å spille venstreback. Men offensivt så er det jo også sånn at den der tingen som er i ferd med å vokse fram med de løpene som skjer rundt Nelson, det kan bli utfordrende. Når det er sagt da, hvis vi ser for oss det blir jo en høyrebeint venstrebekk. Ja. Så hvis vi ser for oss at det kan komme litt av den der typen underlapp som faktisk Pereira gjør når han kommer fram til den straffesituasjonen, så er jo det noe man kan bruke veldig strukturert hvis man vil, og som jo vil føles mer naturlig da, for en høyrebeint venstrebekk å gjøre. Sånn at vi har i treningsuke og vi kan jobbe med det, og det er klart litt sånne grep kan jo også være med å løse opp litt grann i forhold til det der 3-5-2 problemene da. Mm. Med det der med å skape overtall for eksempel kan også avhjelpes med det. Ja. Jeg håper virkelig Månen har lært fra Tromsø-kampen. Jeg husker ikke om vi snakket om det på podd, eller om vi snakket om det i en annen situasjon. Der var det jo at 4-3-3-lag har trenere som trener 4-3-3-lag har lært seg litt mer hvordan de skal takle den 3-5-2-motstanderen. Mm. Det var vi jo litt usikre på om Målen har fulgt med like godt på som andre trenere i Eliteserien. Og det synes jeg han visste i Tromsø at det hadde ikke den. Så jeg håper at han har lært litt grann nå. Det er jo på en måte naturlig også, på en måte, når du
faktisk ikke trener for et 4-3-3-lag som skal utvikle mottrekk mot 3-5-2, så det ikke så rart om han ikke har hatt det øverst på lista si. Det hadde jo helt strengt at vært en smule til tjenesteforsømmelse i og med at han hadde en annen jobb å passe i Rosenborg. Ja. Så det ikke så rart det. Men en veldig viktig forskjell fra Tromsø er jo at vi har Ole Sæther. Nei. Ole Selnes. Ole Selnes. Ja, men nå hadde vi trengt at ikke Ole Sæther mot Tromsø, da, så skjer jo poenget litt. Ja da, men pointet er jo det at det er jo en av de veldig viktige tingene som vi manglet mot Tromsø. Altså, vi hadde ikke den der naturlige muligheten til å spille oss fri. Vi har ikke den der sentrale midtbanespilleren som er veldig dyktig til å gjøre seg spillbar, som Børkeie, som Selnes. Så det kan gå til at det ser helt annerledes ut. Når vi da på en måte har en fyr som Ole, da, som plutselig drar seg bare fri der og slår de der forløsende pasningene som gjør at vi kommer oss forbi ledd, for at da er jo 3-5-2-formasjonen litt sårbar. Mm. Hvis du kommer forbi den midtbane og har to brede vinger som du angriper med. Ja, og da tror nok kanskje at det vil bli litt mer ansvar for Nypan å ta de rommene som Pereira vanligvis går imot også. Mm. Ja. Og han gjorde jo det også mot Glimt. Jeg tror nok han får litt mer ansvar på det mot Lillesjø. Mm. Ja, og det vil kanskje ikke være det der behovet for å stå i defensiv posisjonering som du får, da, for det blir langt å springe mot Glimt. Når du både har ansvaret for liksom, mer eller mindre å fotfølge indreløperen din, de går jo høyt, sant? Og så skal du liksom snu på en femøring og komme deg høyt i banen selv, så det blir jo litt annerledes mot Lillestrøm. Ja, altså litt mer defensiv trygghet da, når du tross alt får en back som er back, ikke en back som er mer ving enn back i Pereira. Ja, vi får se hva han får da. Ja da, det er jo sant, men jeg håper noe i hvert fall. Mm. En ting som ofte har vært vår kryptonitt, det er tidligere RBK-spillere. Nå, jeg vet ikke hvem som er oppreist av dem, men Gjermund Aasen, Vebjørn Hoff og Sam Rogers er vel potensielle mot oss. Hva får man i odds på at Sam Rogers skårer på Åråsen på søndag? Det er kanskje ikke så veldig mye igjen for de penger. Nei. Men hva får du i odds for at Sam Rogers hjelper oss med å score et mål da? Det er selvfølgelig også en mulighet, det skal man ikke se bort ifra. Ja, jeg har utsett noe Lillestrøm. Jeg vet ikke hva han har klart å levert på Åråsen, eller for Lillestrøm i hele tatt, men jeg følger jo litt med på sosiale medier og Twitter og sånt, så det er liksom ikke noe. Det ser ikke ut der som om at han er en ny Ogbu. Nei, han har ikke satt fyr på Lillestrøm på en for dem positiv måte forløpig. Nei, det burde jeg ikke ha sagt, for nå vet vi at han blir jo fyrsatt på søndag. Så. Ja, ikke sant. Don Blåfus sier i chatten at han har hørt noen rykter om at Rogers ikke har fått store stjerner i LSK, men det kan jo selvfølgelig også fort forandre seg på søndag. Det er som sagt vår kryptonitt, det er tidligere RBK-spillere som bare på en magisk vis får det til mot oss. Så må vi bare håpe at det ikke skjer på søndag kanskje da. Resultattips, skal vi prøve oss på det? 1-2. Ja, det er en optimisme jeg kan like. Det høres bra ut. 1-1. Ja, litt mindre optimisme, men kanskje litt mer realisme. Sånn, når du føler skala, så må du si 1-0. Sånn egentlig så burde jeg vel egentlig det, men jeg skal gjøre noe veldig uvanlig, og så skal jeg si noe som jeg egentlig ikke har noe særlig trua på. Men jeg tror virkelig ikke det kan skje. Det har ikke skjedd med oss på veldig lenge, men 0-0. Så det vil overraske meg stort om jeg treffer på den, for å si det forsiktig. Så, men ja, vi får se hva vi får til å funke, rett og slett. Og vi skal jo, som da sagt, se det ringside, så det blir moro. Det gleder vi oss til. Felt V var det ikke vi ble enig om, som er sånn cirka bak det ene målet. Dobbel V? Spørsmålsting? Ja. Ja, ok. Jeg husker ikke. Feil ble det sikkert uansett. Litt usikker. Ja, uansett, det er RBKs. Ja, og det er RBK-supporter er det der. Det er et relativt stort bortefelt der, så dette løser seg. Så
Bra. Så er det et navn som har dukket opp den siste. V. Det var enkel V. Ja, den er grei. Et navn som har dukket opp den siste uka, som jeg aldri har hørt før, og det ikke så uvanlig når det meg, fordi jeg, de navnene jeg hører i fotballsamling jo stort sett knyttet til RBK, men det var også derfor jeg da til slutt hørte det navnet her. Fred Rutten har blitt rykta som en potensiell ny, kanskje trener til RBK. Og så var det noen diskusjoner på Discord ellers om at ja, men kanskje ikke som hovedtrener, men kanskje er det sportsdirektør, og så... Ja, navnet ikke Kevin i den sammenhengen her, Lampe, beklager. Men dere som følger mer på fotball, ikke Rosenborgs fotball enn det jeg gjør, Fred Rutten, hva det? Og trenger vi en sånn? Et ukjent navn, og jeg har spurt på hvor de ryktene kom ifra. Det var han, Arilas, det han heter, i TV2? Aril, ja, ja, han der, ja. Han pleier jo ikke å dra ting helt ut av løsereva, i hvert fall. Nei, det vil jeg skrive blad for meg, da. Det Jeg må sjekke Wikipedia, han har vært assistent og caretaker for PSV og... Og hovedtrener for PSV. Ja. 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 Men er det tatt ut for at det er 4-3-3, eller er det noe som han kan, som kan passe oss? Jeg tror jo at når det der er kilden, så er det jo sannsynligvis fordi at navnet har i hvert fall vært nevnt og diskutert i en eller annen funksjon. Det er liksom for random, altså hvis du skal liksom nevne et nederlandsk trenernavn, og så kommer du opp med Fred Rutten. Altså det er sånn der, det er jo ikke for meg heller, det er et kjent navn for meg i den forstand at, åja, han har jeg jo hørt om. Mm. Men jeg måtte jo også inn på Transfermarkt og sjekke hvor i alle dager kunne jeg hørt om en fra. Mm. Den typen har vært, var trener for... Schalke rett etter at vi møtte dem, vært trener for PSV, så det jo egentlig en fyr med ganske tung CV. Mm. Han gjorde jo veldig bra i PSV. Og hadde litt uflaks med at det var andre lag i ligaen som gjorde det enda bedre. Men det var jo ingenting å si på for eksempel på poeng eller skåringssnittet hans. Men for meg så er det litt sånn, hvis det skulle være sånn at de driver lukta på nederlandske trenere, så virker det litt rart at det er han vi lukter på. Okay. Fordi at han har jo stort sett vært assistent og caretaker, som du sier, og litt sånn der, vært 3 måneder her og 3 måneder der de siste 13-14 årene, mm. eller så. Ja. Så det er litt sånn der, det er litt merkelig om vi skulle liksom sånn der, skal vi ikke prøve oss på noe, noe litt eksotisk og kjøre nederlandsk trener, og så velger vi det, litt, det blir litt som på en måte å gå all in for Jan Jønsson nå. Ja. Og det for meg så tenker jeg at det kan jo hende at de faktisk går den rekkefølgen som enkelte har ment at de burde gå, at de mer er på jakt etter en sportsdirektør som har litt nettverk og har litt riktige referanser. Mm. Og det her er jo en fyr som ikke bare har vært caretaker og trener, men han har også vært i ungdomsavdelingene og tydeligvis vært litt mer på den sportslige administrative siden. Da. Ja. Så jeg kan jo se for meg da, hvis han har blitt diskutert, så nesten så jeg tenker at det er mer sannsynlig at han har vært diskutert som sportsdirektør. Det har jo vært mye snakk om det at det hadde jo vært litt gærent å starte med å ansette en trener og så finne ut av organiseringen på sportslig avdeling etterpå. Så jeg liker jo å høre det, at det hørtes jo litt sånn fornuftig ut, egentlig. Men jeg kjenner jo virkelig ikke til fyren, men du sier at han har vært mye assistenttrener og sånt. Vi hadde jo en ganske lang rekke med assistenten til assistenten der, sånn, så kanskje det er litt sånn tilbake til røttene på en litt annen måte. I stedet for å degradere en hovedtrener til assistent, og så ta han som trener, så tenker jeg at vi skal bare gå rett inn og bare oppgradere en assistent til hovedtrener. Ikke sant? Bare gå rett til kilden på en måte? Før, mm. Ja, nei, kanskje. Men for å fortsette på din sportsdirektør, da, hvis det er det som er aktuelt, da bør jo han egentlig ansette ganske snart, hvis han skal være med i prosessen med å få ansatt en hovedtrener da. Ja. Det har ikke kommet inn som sportsdirektør og akseptert at styret har allerede bestemt seg for trener. Ja, nei, jeg er enig i det. Altså, eller forutsatt at
vi si at den trenerjakta er noe som skal liksom permanent avgjøres til nyttår. Mm. Så det er klart, da må jo den der sportsdirektøren komme inn ASAP-fluxen, så det er egentlig for sent allerede. Mm. Men jeg ville jo kanskje sagt at hvis de velger å gå den, la oss si den litt langsomme veien da, med å prøve å bygge den der kompetansen og det der teamet først, og deretter ta stilling til hvem det er som et neste langtidsansettelse på trenerfronten, så tror jeg det ville vært rasjonelt å rett og slett forlenge kontrakten til Svein Målen med et år. Ja. I første omgang, og si at ok, det året kommer vi uansett å trenge for å, liksom å ja, ta i bruk nettverket til en ny sportsdirektør, og sette hvilke kommandolinjer som gjelder på ulike områder og litt sånn der. Så i hodet mitt så henger de to tingene litt sammen, med mindre han skulle sitte med en sånn der protesjé og komme med en protesjé under armen og bare, jeg har den. Jeg slapper den ikke. Ja. En ting som slår meg her da er at vi har jo ledersport og sportslig leder allerede i klubben. Og du får da plass til en sportsdirektør under ledersport og sportslig leder, altså det er jo ingen der sportsdirektør, er det vel? Men kan bli direktør sport da? Nei. Van Nistelrooy ryktes det jo her i chatten da. Nei, men han blir jo trener. Vi sa det selv. Blir han jo, men vi må høre en sportsdirektør, en daglig leder, en lederdag, sportleder, ledersport, så må vi ha en direktør sport også. Ikke sant? Det er mye å leve opp til organisasjonsmessig her, sånn, for å følge mønstret. Jeg er enig i det. Det er mange hjelp av det. Det er mye her som skal løses. Altså, det er en floke, sånn som jeg ser det, og det er jo sånn, så vidt jeg vet, og alle vet, så vidt jeg vet, så er det ingen som har sagt noe sted at Mikkel Dorsin og Vikvang ikke skal fortsette i RBK, men vi har et medlemsmøte om en uke hvor de av oss som elsker drama sitter og venter veldig på hva blir sagt der. Altså, jeg blir veldig skuffet hvis det vi snakker om er treningsrapporter og at det har vært veldig bra trykk på trening de siste ukene. Nå vil jeg høre om hvordan klubben skal se ut fremover. Det er på en måte der det må ligge for meg. Og jeg skjønner at jeg ikke nødvendigvis kan forvente å høre om det blir Fred Rutten eller Per-Mathias Høgmo eller en Mikkel Dorsin som skal stå og foran og liksom veive med sverdet og peke ut retningen fremover, men jeg vil gjerne vite vi er på vei til å ha en plan, vi har ambisjoner, vi vil ikke være en klubb som ligger på 8. plass, og vi gjør konkrete grep for å slutte å være det, har jeg lyst til å høre. Men hvis man skal være litt i det spekulative hjørnet da, altså så har vi jo på en måte styre i nyere tid på en måte mer eller mindre uttrykt at de begynner å nærme seg å komme i mål. Mm. Etter at vi så en sterk tvil her på den her for to ganger siden, eller hva det var om at Gøyvern egentlig mente at sannsynligvis har de kommet veldig mye kortere enn det noen har tenkt. Mm. Men så har de vel egentlig vært ute og signalisert det motsatte, nemlig at de nærmer seg snorklipping. Og når det også da på en måte kommer samtidig som liksom et sånn underlig rykte om en 60 år gammel nederlandsk, jeg vil nesten si tidligere trener. Ja. Så det kan jo være en viss sånn konvergens der da. Ja, det er i hvert fall grunn til å tenke at her, det nærmer seg at det skjer noe. Det er lov til at det bruser litt i blod og tenker at det her kan bli spenninga i høst. Ja. Eller kanskje allerede på medlemsmøtet. Ja, om en uke. Vi må finne ut hva vi gjør med det forresten, fordi vi er vel så spent at vi har lyst til å delta på det i siden for å sitte her og skravle, så vi må finne ut om vi kjører på den senere den kvelden, eller dagen etter, eller står over, eller hva vi gjør. Men det finner vi ut da. Men ok, da er det noen av dere som har gjort, ja, for det har ikke jeg gjort noen research, eller vet noe som helst om type fotball, hvis Fred Rutten skulle være neste hovedtreneren vår, er det liksom nederlandsk 4-3-3 egen, alt er sånn som det skal være tilbake i historien, styrevedtak på formasjonen igjen, eller er det litt vanskelig å si noe om det? Nei,
ingenting. Nei. Transfermarkt sa 4-3-3 defensive, men det tror jeg nok at Transfermarkt hadde kunne ha funnet på og sagt om ganske mange 4-3-3-trenere i Norge. Så det er ja. Som jo kanskje først og fremst tenker på hvor du putter hvor mange defensive midtbanespillere du har og litt sånn. Så, ja, ikke sant. Det, jeg tror ikke man skal legge så mye i det. Man må vel anta at en nederlandsk trener som spiller 4-3-3 vil minne mye om det du forventer at en nederlandsk 4-3-3 ser ut som. Mm. Ja. Kanskje mer Kolen enn Eiken. Ja, ikke sant. Ja, men vi får nå se. Altså, det kanskje mye tid å bruke på noe som kanskje et rykte, men som sagt, når han Arilas sier ting, så det vanligvis ikke tatt helt ut av lufta, da, så det kanskje verdt å være orientert om hva som muligens foregår. Nei, og du kan si at nesten uansett, altså, hvis man forutsetter at det et rykte som ikke tatt helt ut av lufta, så mener jeg det uansett godt nytt, fordi at det betyr at vi faktisk har minst et halvt øye utenfor den der andedammen vår, så det ikke sånn at vi sitter og sager på om vi skal gå etter Paco eller Jørgen Isnes på en måte. Nei. Det noe med det. Og enten det nå gjelder jakta på en trener eller jakta på en sportsdirektør, så mener jeg det uansett godt nytt hvis man i det hele tatt vurderer kandidater fra utenfor Norge og Norden. Mm. Altså det et godt tegn for prosessen. Sånn at for meg så det liksom, jeg lever utrolig godt med om ikke Fred Rutten blir våres noen ting som helst, på en måte. Men det jo hyggelig å vite at folk har blitt vurdert. Det ikke sånn at de bare tok den første på vennelista på Facebook som hadde noe som minnet om en kvalifikasjon, og så gikk all in for det, på en måte. Ja, og andre ting har bare for å avslutte, eller i hvert fall for min del. Hvis han aktuell i en eller annen rolle, så henter ikke vi lenger folk som har gjort en brukbar jobb i lavere divisjoner. Vi henter noen som faktisk har vært på et høyere nivå enn det vi selv er per nå. Mistenker jeg at du har lest Løfaldli i adressen siste uka, eller er det bare to hjerner som... Jeg har lest den også, ja, men jeg har tenkt den samme tanken selv. Ja. Det er lov det. Jeg er uavhengig av Løfaldli, altså. Ja, det går an å tenke selv, har jeg lært. Ja, men det jeg håper ikke at for mange lyttere tar med seg den visdommen, for det går sikkert forferdelig utover adressa i så fall, men det er... Jeg skal bare droppe. Ja, det... Når man ikke vil engelsk skal snusse etter Birger Løfaldli for alle visdommer og synd på livet. Ikke sant? Det er katastrofe. Nej men jeg synes jo sånt at han skal ha for at han tok opp det poenget, og det skal jo da Øyvind også ha for så vidt, men for at det er greit at noen påpeker at det kanskje ikke i alle sammenhenger er det rett å hente folk fra lavere divisjoner i Trøndelag, men noen Nei. Som har prestert og levert på likt eller høyere nivå enn det vi, der vi faktisk konkurrerer selv, det er jo en god tanke å ha for all del. Veldig bra. Damene våre er serieledere. Det er jo så mange serierunder i denne dameserien, fordi de har denne 1,5 dobbeltserie-greia si, men nå er vi vel eller på vei til den siste tredjedelen, og vi leder. Det er gøy. Hva mener du med mange serierunder? De har jo færre enn oss. Det har de. Ja, men også, men de har færre enn herrelaget. Det har de, men de har også vesentlig færre lag i ligaen sin. Der det jo 10 lag i ligaen, og de har 27 serierunder. Så, ja. Men du holder jo ikke styring på hvem de spiller mot, Rune. Nei. Det... Du hadde jo ikke lagt merke til om de spilte mot Røa hver uke. Jo, eller jeg hadde nå etter hvert begynt å ta hintet. Det tror jeg nok. Men for så vidt et poeng det også. Men ja, nei, altså... Jeg spilte mot Stabæk 3 ganger i løpet av 2 uker, noe sånt, noe nydelig, så det... Ja. Men en av dem var en kvartfinale i cupen, så ja. Såpass kontroll har jeg. Eller simulerer jeg i hvert fall. Så, men nei, nå vi var jo der at det så ut som om det skal bli vanskelig å kunne ta igjen Vålinga, men Vålinga og Brann driver jo og kjemper på Europafronten, og jeg skal ikke si at det derfor de har snublet i det siste, men Vålinga spilte uavgjort mot Lillestrøm nå i midten av forrige uke, og så mot et eller annet lag, Avaldsnes kanskje, i
slutten av uka. Åsane. Åsane var det, det riktig. Mm. Og det jo kamper som de vanligvis ikke ville spilt uavgjort, og plutselig vi foran. Og det må jeg innrømme at vi har jo siden Ørn ble RBK, så har vi ikke vunnet serien, og det gir jo en vesentlig lettere vei inn i Europa, så det hadde vært litt ålreit å få et gull i RBK igjen. Det hadde gjort noe med ting det, altså. Det ser jo i det hele tatt veldig bra ut. Vålerenga hadde vel samme utviklingen i fjor. Ja. Hvis jeg husker at de dabba av og begynte å spille mye unødvendige uavgjort. Mm. Så vi jo i ferd med liksom å kunne få en ren seriefinale der vi egentlig på mange måter har alt å vinne. Altså vi kan avgjøre det selv på Lerkendal, er det vel? Så det kan jo bli veldig artig, rett og slett. Nå har vi vel fått en spiller som gjør at vi skårer mål i kamper vi må vinne også. Er det Hørtehund heter, som plutselig har begynt å produsere noe veldig? Ja, Hørtehund er en ting. Hun ble jo annonsert da hun kom, at hun jo kanskje den beste offensive duellspilleren i Norge. Så hun bøtte jo inn mål. Men minst like viktig er det jo at Cecilie Andreasen er tilbake fra skade. Absolutt. Og hun har jo vært en nøkkelspiller for laget i flere år og i flere farger, og ble jo også belønnet med landslagsuttak nå. Og det er jo veldig tydelig at det er en spiller som de har savnet. Ja, det er veldig bra. Skulle du si noe, Øyvind, eller var det bare en ulyd som kom fra et annet sted? Nei da. Det kom bort litt i tankesmia her nå, men det har jo sett veldig solid ut. Det har vi jo. Vi har nesten ikke kjort inn mål i hele tatt sesongen her. Det ser jo at vi har langtlagstopper på laget, og det hjelper jo på. Ja, vi har jo... Det er jo et veldig viktig poeng, det, at vi har jo... vi har, bortsett fra kanskje godeste Malin Næss, som jo kaptein, som ikke er vel en særlig landslagsmeritert, så har vi jo to stoppere som har vært i landslagstropp i år. Mm. Jeg hørte, var vel ikke med i... Da var du stopp igjen. Men Mathilde Harviken har vel både vært med og hun har spilt. Mm. Ja. Dette er ikke helt med oss i dag, men... Nei. Og vi har to keepere med landslagserfaring. Vi har en venstreback som har masse landskamper. Og vi har jo gode spillere sentralt i banen, de største talentene våre, kanskje defensivt sentralt på midtbanen, sånn at vi har nok en veldig bra spillermessig basis bakover i banen. Mm. Så det har jo vel stått mer på om vi klarer å produsere nok fremover. Ja. Satser på at vi står på de siste 6 seriekampene og det som en av cupen, så kan det bli en morsom greie det her. Sånn, jeg må i hvert fall innrømme at jeg har jo aldri hatt en like stor entusiasme for damelaget som jeg har hatt for guttelaget, og beklager det, altså, men det kommer med 30 pluss år med å følge herrelaget, så det skal tas igjen det også, tross alt. Men jeg synes det hadde vært jævlig kult å få noen titler i RBK igjen, og hvis det kommer via damene, så hjertelig velkommen. Det er jeg helt klar for, så stå på, jenter. Det er kjempekult. Jeg må bare få lov til å berømme deg for din variasjon i bruk av tiltaleform til de ulike kjønnene her. Okay. Altså for det et tidspunkt hvor vi nå har blitt kansellert 2 ganger i løpet av episoden, så ble du først den første i verdenshistorien som har kalt det damelaget og guttelaget. Ja, det for du deretter krydret det med å så si herrelaget og så kom igjen jenta. Så, det var jo perfekt. Altså, nå er det nesten sånn at høyre siden kommer og tar oss. Ikke sant? Det var over hele spektret. Det, ja, jeg vet aldri hva jeg sier, så det overrasker meg ikke i hvert fall. Det må sies. Veldig bra. Da, jeg vet ikke, Øyvind, du har jo vært innom en mini-misofoni, men det er kanskje ikke noe mer på lager. Det er siste eventuelle punkt på lista her. Det er ingenting annet enn jeg dommer alt. Nei, da lever vi med det, og dem vil jo alltid være der, på en måte, som en sånn ting man kan irritere seg over, uansett hvor begrunnet eller ubegrunnet det viser seg å være, så er det alltid noe som stikker seg ut negativt.
Bra, da vi vel egentlig i mål. Det gikk ganske greit, selv om som sagt nettet ikke var helt på lag hele tiden i dag, men da sier vi bare enkelt og kjapt og greit. Hvis du ønsker å chatte med oss og andre under kamp eller ellers i uka om Rosenborg, om mat, om det som går på TV eller hva det måtte være, så må du gjerne dukke opp på Discord-serveren vår. For de gamlingene der ute som drev med sånt i gamle dager, så det litt som IRC, bare kanskje litt mer velorganisert og litt flere giffer, og så det ja, mye sur. Jeg tror det et ganske inkluderende og et miljø med åpne armer som tar imot de fleste, så dukk opp, finn linken i episodebeskrivelsen på trollprat.no, eller bare helt nederst på siden der. Så det veldig lett å komme seg inn. Og så har du da også en link til Fantasy-ligaen vår. Nå det ikke så mye igjen av serien, men bli med for det. Så da tar vi vel snart en oppdatering igjen på stå av, i hvert fall litt før serien slutt. Og så finner du en link til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe diverse ting med Trollprat-logo på, som går til som støtter oss med drift, eller til drift av podden. Penger til Tifo Trondheim må du også gjerne donere. Det da på VIPs nummer 1971. Vi så det, vi har ikke skrytt av det, men i Glimtkampen, ny kongetifo med Nils Arne på Øvre Øst. Fantastisk bra. Det den type ting som kommer ut av at dere gir penger til 1971 på VIPs. Så fortsett med det, og tusen takk til alle de som legger ned en kjempeinnsats for å lage rammer rundt Lerkendal-kampene. Følg oss på YouTube, så trykker du gjerne abonner-knappen for å henge med, og den lille bjella, så får du en advarsel når vi går live. Sammen på Twitch og Facebook og Twitter nå, som vi også streamer til, så blir det lettere for andre RBK-supporter å følge oss. Så vi ser, nå mistet vi jo Erik på slutten her, sånn, men vi får se om vi klarer det like bra som de siste gangene, og si foran LSK-kampen, heia Rosenborg! Heia Rosenborg! Ja da, vi har fortsatt litt å hente på den, men vi tar det. Da sier vi tusen takk for følget i dag, og så snakkes vi om en uke på Trollprat.